Velkommen til en ny episode Strikk på landet, Hans Garn, med meg, Merete og... Janne. Ja, du må rime, vet du. Ja. Da ble det en rekkefølge. Vi sitter her med nisseluene på. Mm-hmm. Nei, eller ja, ikke hva skal vi kalle det? Nei, det jo ikke nisselue, dette tenker jeg. Nei, men juleluer på. Juleluer og julehals. Ja, mm-hmm. Fordi at vi tenker at dette her blir den første av episodene våre, så kommer det å handle litt om jul. Advent og jul. Advent og jul. Mm-hmm. Og... Vi kommer ikke til å oppvarse de her hele tiden, vi kan sitte med de litt nå. Vi får se hvor lenge vi holder ut. Ja. Denne podcasten her kommer fra Averøya, det vil si du bor på Aukra. Ja. Ja, men da kjører du til meg, og vi prøver jo å spille inn på Hans Garn, men der er det hjemmekontor for tiden, så der kan ikke vi sitte og prate og bråke. Nei, så da er vi på reservekontoret. Da er vi på reserve, da vi har vært mange ganger her også. Ja. Men det er fra Nordmøre, og vi snakker mest om strikking og hekling. Så i forrige episode så sa du til meg rett før vi begynte at nå må vi huske å si hvor vi er på sosiale medier. Men så stilte jeg et annet spørsmål til deg, og derved så var det borte. Ja. Så nå kan du jo si da. Ja, vi er på Strikk på landet på Instagram, og vi er på Ravelry, og vi er på Facebook, både side og grupp. Det er det at når på'en, den å'en der, den har da blitt til to a'er stort sett. Noen steder. Ja, ja. Og så hadde jo, vi startet jo bare som norsk, mm. Og så tok jeg vel egentlig litt høyde for at kanskje det ble noe engelsk etter hvert, ja. Så derfor så må dere, hvis dere strever med å finne vårt, huske på at kanskje dere må prøve med to A-er i stedet for Å. Ja. Ja. Og så har vi i tillegg denne countryside knitting eksperimentet vårt, som har kommet for å bli, så da hender det at vi legger ut litt dobbelt da. Men det liksom dette norske som vi gjør allmest. Ja. Og det er første advent om ikke veldig lenge. Så det her blir en sånn delvis vanlig episode. Litt ferdig med ting, ja. Og så går vi nå inn i jula. Ja, mm-hmm. Så det blir litt forskjellig. Og i fjor laget vi Vlogmas. Hver eneste dag så la vi ut en episode. Ja, det blir ikke i år. Nei, og nå tenkte jo jeg egentlig i fjor at det skulle være litt enkelt. Men når en begynner med det, så vil man gjerne ha med liksom det ene og det andre. Så det ble ganske mye større enn jeg hadde tenkt i fjor da. Men den vlogmessen som vi laget i fjor, kan man se i år igjen. Ja. Og jeg tenker at jeg kunne ikke ha laget en sånn enn i år, fordi at i år er det jo ingen arrangement. Sånn at... Det blir lite i år, ja. Ja, så det var... Sofapratet trenger vi liksom ikke så mye, ja. Nei, og det er jo helt umulig for meg som er på jobb stort sett i all den lyse tida og dagen. Jeg ville jo ikke engang få tatt et bilde, eller bare sitte i sånn lampelys. Jeg tror jeg tar meg nisselua nå, jeg. Ja, jeg kjenner at det blir ganske varmt dette her. Ja, men... Her er det både kidsilk og merino-garn, så her er det blir varmt. Men jeg har jo en annen lue, ja. Ja, det er en sånn innenisselue. Innenisselue, ja. Ja, det har jeg. Ja, hva har på deg den du har? Ja. Jeg har bare... Jeg tror jeg har en sånn innenisselue til, men. Jeg har det, hvis du vil ha. Det vil du ikke ha. Kan jeg slippe? Ja, det kan du slippe. Det kan du slippe. Jeg blir jo få litt tyn fra familien. I går fikk jeg hjemme noen morsomme, eller sånn halvveis, det var humoristisk da, kommentarer på Instagram, at jeg legger ut litt mye julegreier litt tidlig. Men for den som strikker, så må man jo begynne tidlig. Og så, sånn som før, jeg skylder jo på det, hvorfor jeg hører på julemusikk fra september, er jo fordi at jeg sang jo i veldig mange år i kor, og da må man jo begynne å øve. Øve, ja. Så for meg er det helt naturlig, men det er jo ikke det at jeg på en måte... Jeg blir jo ikke lei før jula kommer, og jeg henger heller ikke opp, altså jeg har ikke juletre før lille julaften, ja, altså. Det er en ting jeg er veldig spent på i år, da. Det er Tine. Altså melk. Ja vel? Tine. Ja. Altså jeg lurer på om de går tom for julekartonger før jula. Fordi at de begynte jo midt i november, så jeg lurer på om har de nok til å klare seg ut i desember? Ja, da kan du bare gå over til økologisk melk, for der har det aldri vært en nisse på i det hele tatt. Nei, det er jo det som er... Det er urettferdig, synes jeg, fordi vi drikker den økologiske ved. Ja. Så tenker jeg, går de tomme før jul? Det er litt, sånn, det er litt min greie nå, at passe på å si at jeg er tomt, for det gjorde nemlig det et år, skjønt. Ja, vel. Det synes jeg var litt morsomt. Ja. Men i dag har ikke Merete på seg... Du hadde på deg strikka... Men, ja, jeg går jo i strikka jakker omtrent hele tiden. Det her ble varmt, altså. Ja. Men den jakka her er så fin, og den synes jeg passer så bra inn i, vi skal snakke om kofter og fana og sånn. Mm-hmm. Og det her er maskinstrikka, det er fra Gudrun Sjödén, som er en svensk designer, og jeg elsker hennes
kataloger, og jeg elsker også veldig mye av det jeg ikke kjøper, som jeg sitter og blar i, fordi katalogene en inspirasjon i forhold til farger, særlig. Mm. Fargekombinasjoner. Mm. Så når jeg setter sammen helt crazy farger, så har jeg gjerne inspirasjon i fra Gudrun Sjødén. Mm. Ja. Ja, og jeg har på meg en kofte fra Anne Kjerstin Hegdal, ja. Og den heter Julekofta. Men jeg har brukt lilla garn, så jeg har da en adventskofte. Vet ikke, det litt vanskelig for oss å se hvordan det vises på kamera, men det julekuler, det. Det julekuler, og så det en lys nederst. Ja. Så det en innmari, og så en fin sånn heklakant. Og jeg har brukt, altså det her grå finull, og den lilla, det fra garnkista, ved Katrine Schei, med sølv i. Den synes jeg veldig fornøyd. Den begynte jeg å strikke på i fjor. Ja, men du har vist det fram en del ganger i prosessen. Ja, ja. Men så ble det til at jeg skulle lage et fotballtippe til begge barnebarna til mannen min, så skulle de få hvert sitt fotballteppe. Og da ble den lagt til side, fordi at ellers hadde jeg ikke rekt det. Nei, det skjønner jeg godt. Men du, Janne, hva som har skjedd med Hanna der? Nå det jo ikke jeg som har gips eller bandasje, nå det du. Nei, det altså, det blir 12... Hvis noen lurer... Hvis for 12 år siden, snart 12 år siden, romhjula for 12 år siden, så ramlet jeg på isen hjemme, og bøyde Hanna mi bakover, og det tok altså... De trodde det var brutt, og de tok bilder og fant ingenting, og... Det var, tok MR, Hanna ble ikke bedre, og det gikk 2 år, og så skulle jeg til kiropraktoren for å knekke opp litt opp i bakre del. Og så tok jeg tak, og så skulle jeg legge meg på benken, og så høgget det til i Hanna, og så sa han, du gjort med Hanna det, ja? Sånn til meg. Fikk du litt tips fra Hanna? Nei, så det vet jeg ikke, det sa jeg, det vondt å bøye bakover, og så fortalte jeg hva det gjort da. Så sa han, kom igjen i morgen, sa han, så tar vi røntgenbildet. Og så tok han røntgenbildet av begge hendene mine, og så målte han rundt håndleddene mine. Og så sa han, det du har gjort, sånn, det at de feste, senefeste som sitter mellom begge beina her, de strekt. Så det det som gjør vondt. Mm. Så jeg gikk dit nesten i 9 måneder for å få den handen på plass igjen, for å få bli bra igjen. Og så i går, så skulle jeg hjelpe gubben med å, for det har jo vært litt uvær her. Vi hadde noen trær som ramlet ned i hagen. Vi kunne hatt en podcast om hver, egentlig. Ja, ja. Og så skulle jeg hjelpe han å bære greiner, og da klarte jeg å få dytte han av bakover, så nå har jeg slått opp igjen han der. Men, for mitt første spørsmål, alle vil jo da lure... Ja, det ikke noe problem å strikke og hekle. Nei, og da det greit. Men det jeg prøver på, det at... Altså, jeg prøver bra å ikke få bøyd han av bakover. Når jeg gjør ting, så prøver jeg å ikke få bøyd han av, for det da smerten kommer. Og så at det varme, fordi at det går over mye fortere med varme, og så har jeg spesielle øvelser som jeg gjør morgen og kveld. Så det tar en sånn... Sist gang tok det 3 uker før det ble bra igjen. Men jeg kjenner at han er i bevegelse. Nå før jul, da. Så det, men det går fort over igjen, altså. Ja. Det tar ikke mer enn 2-3 uker, så er det bra. Nei, men det er bra at du vet... Så når jeg ikke strikker eller hekler, så har jeg ikke med denne. Ja. Mm. Grunnen til at jeg er hjemme på fridag midt i uka, er jo fordi at jeg har feriedag fordi jeg gikk med gips i sommer. Så da bruker jeg feriedagen med å lage podd. Ja. Mm. Veldig deilig. Ja, når du vet at du egentlig liksom... Det noe annet enn en sånn fridag ellers, liksom. Når man vet at akkurat nå skulle jeg sånn og sånn, egentlig. Kose meg. Ja. Men... Har du strikket noe annet ferdig da, Merete? Ja, ikke så mye ferdig, men jeg har veldig mye som er... På pinnene? Ja, og som jeg har begynt på siden sist. Men det, en av de tingene som jeg har gjort ferdig, den var nesten ferdig da vi laget den norske episoden, så var den ferdig da vi laget den engelske, så den er vist på den engelske. Mm-hmm. Dette her er, jeg tok ikke med mønstret, Nordstjerne-lua, tror jeg den heter, Hua, Nordstjerne-hua, av Karen Oliva Solheimslid, som et av de første mønstrene, tror jeg, som hun la ut. Jeg gjorde det litt annerledes, så på toppen bare jeg ville ha rundere avfelling. Fordi at det her skal være sånn i lue til hele familien, og da ville jeg ikke ha for stor oppå, liksom. Ja. Så det her er jo veldig sånn klassisk med stjerne og strikka i karisma. Jeg har jo aldri likt den gulfargen her. Men nå, jeg tror jeg har tatt litt etter deg, med alle der brune og sånne bronsje. Ja, så nå har jeg både den der litt frog cardigan, og den her har jeg strikket våtter og lue tidligere i år. Jeg strikket de sokkene, podsokkene, den fargen der. Ja. Men det er også fordi han på 13, 14, kanskje, han er glad i sånne farger.
Så det här var god, det är akkurat sån størrelse som passar till vår familj. Vi har store huvud. Mm. Så sån blir det. Ja. Är det feminint när det är sån lång bord? Nej, ska det vara men är det ofta det som är skillnad på dame och herre? Mm. Lue, är det inte det att det är mer vad heter den brem eller Ja, nu har jag jag kan ju ta en jag har lue jag också för att jag har strickat till barnbarnet mitt så jag strickat byggeklossbukse. Lego på något sätt. Ja, det blir ju en du har ju Lego är ju ett registrerat varumärke så det kan du kalla det. Men därför så blev det byggeklossbukse. Ja, ja. Den är ju sent nedåt kanske. Minecraft ja. Det är också en det är ett märke ja. Ja ja, nej men jag tänker ja. Nej, det blir ju en byggekloss då. Det är ju det det går på. Mm. Var det ente på för ja. Och den boxen den har jag sent nedover och det var ju bara stort glis jag fick tillbaka igen när han fick bilda ja. Av boxen. Ja. Så han var råförnöjd. Mm. Och så tänkte jag då måste jag laga lite mer till han och därför så blev det ju lue. Byggekloss lue. Och här ser du också det att den är den där lite stora bremmen. Ja, du har ja, för den är lättare att regulera och lättare att dra över öra. Ja. Så med en liten dusk och lite sånt ting. Detta här är ju detta är projekt det kan jag ju säga si med en gång. Alltså detta här är ett projekt med bruk av restegarn. Ja. Det med att hvis du ska bruka restegarn så är det väldigt grejt att köpa garn för att bruka restegarn. Ja. Det är liksom det är min tankegång på restegarn, det är att jag köper garn för att bli kvitt garn. Och då är det om att göra inte köpa för mycket, så att du sitter igen med för mycket garn i förhåll till det du egentligen skulle bli kvitt. Ja. Så det är liksom viktigt. Du köper en bomfarge kanske? Ja, så här är det köpt bomfarge och så är det brukeste restegarn. Ja. In i det. Mm. Så det är det tankegången och här är det på den lua här är det faktiskt två olika infärgningar av bunnfärgen. Ja, det är ju ingenting. Så jag har byttat en nere under här har jag byttat. Mm. Så Och sån garn var det sa du? Detta här är merino extra fine. Merino extra fine. Ja. Och så där ser du att det är den långa vrömborden. Mm. Du har ju den här och ja. På den. Mm. Ja, det är inte dumt alltså. Och så har du strickat i hals. Mm. Och jag har ända mer garn igen. Så nu blir det och så har jag köpt lite mer av den där turkise, så nu ska jag stricka genser och våtter och socker. Ja. Mm. Ja, det... jag finna ett eller annet garn jag kan kombinera med detta som är förstärkt. Mm. Ja. Så det är slik att du kan bruka det till socker. Ja. Så ska jag finna ett garn som passar till. Detta här och detta här blir ett helt sätt som ska lages och det kommer i när man på huvudet till med. Det kommer i kartliga. Ja. Och då kommer i 2, 4 och 6 år. Mm. Men det är lång väg dit. Så det blir ett sånt restegarnsprojekt som du kombinerar med nyinköp. Jag bara driver tänker jag hade ju något som har ligget framme. Var har jag gjort av det? Jag har ett restegarnsprojekt till. Ja. Jag har jobbar en del med det med restegarn för att jag har så mycket restegarn. Ja. Och det jag har gjort nu, jag orkar inte att ta på mig den för den blir lite trång. Det är det att jag har lagt något som heter bølgepuls. Och det är det egentligen en del spørsmål efter den där pulsvanten där. Den är superenkel. Det är rätt och fram hela vägen. Och här är det som du kan se så är det faktiskt också det är tre färger i den där. Så det vill säga att det är en mörke grå mellan här och så är det lilla och så är det lysgrå. Och det vill säga på ett par så har du med det lysgrå så går det helt ett nöste med den här. Och så går det rester i det andra. Mm. Är det merino? Detta här är karisma. Karisma, ja. Mm-hmm. Men det är inte samma som du strikka. Den liknar så det är karisma. Ja, men det kunde ju se ut som du hörte samma. Det kan jag, ja, att du hör samma jacka. Jag trodde först att det var pulsant typ det. Det här mönstret, det är utgitt i medlemsblad som kom ut nu från Norsk Strikkeforbund. Och det kommer kun ut där förebi. Mm. Så det är också sånt restegarnsprojekt som är färdigt. Ja. Kulene mine holdt på å forsvinne i bøker som jeg har ved siden av meg her. Jeg har jo begynt, jeg liker å strikke julekuler, det har jeg gjort, og påskeegg og i det hele tatt. Jeg liker de der til Arne og Carlos. Og så har de kommet med et nytt mønster, en e-bok, og jeg har da, de skal da ha samstrikk. Vi skal snakke om det der med samstrikk. Hvor er notatblokka mi forresten? Ja. Den dukker vel opp. Den dukker opp. Den har jeg sikkert lagt på kjøkkenet. Det. Ja. Kan bli interessant. Ja, der ligger den også. Mm-hmm. De skal ha samstrikk med en kule hver dag i desember. Og jeg har 20 startet. Det er 1. desember. Kan jeg vise. Men den ble ikke så fin. Jeg stoppet for lite. Men jeg kan vise at jeg strikker ikke. Jeg er jo ikke noe perfekt på noe som helst måte. Kan hende jeg skal rekke opp den der tråden også. Men den her heter... Ja,
det engelske ordet for gran eller furu akkurat nå, så husker jeg jo ingen av delene. 1. desember I hvert fall. Og så jeg strikket 2. desember. Hvis du ser forskjellen på det da, så det ganske mye. Dette her den fine, ser ut som en juletre. Ja, finullrester. Men dette her strikket med pinne 3, og dette her strikket med 2,5 eller 2,25. På min pinnemåler så kan jeg ikke måle forskjellen på 2,25 og 2,5, så jeg vet ikke helt. Men I hvert fall, ikke, det ikke 3 da. Det ligner på sånne kjevler med sånne mønstre, synes jeg. Jeg vet ikke om det det de har tenkt. De skal I hvert fall hver dag I desember fortelle om mønstre da. Så nå har jeg begynt på det. Strikket 1. og 2. desember, og har begynt på 3. Det skal bli en sau. Det ligner litt på våre snart, med sånn skikkelig horn. Så det her synes jeg artig, da. Og da har jeg det også et restegardsprosjekt. Det rest, ja, fordi at du trenger ikke mye av hver, og da det finull fra Rauma jeg har brukt, da. De kan bli litt mindre hvis du velger lammeull eller babyull. Du spør så hva du vil. Men de her liker jeg veldig godt, og jeg skal se på når de forklarer og sånn. Jeg synes det gøy når folk presenterer. Det jo litt sånn norsk-inspirert, eller sånn nordisk stil, da. Og når de forteller om det til verden, så må jeg av og til sitte og ler når de prater om bunader, og for eksempel også om bunadsko, de jo egentlig så stygge, slik at jeg sier det. De ikke fine. Synes du bunadsko fine? Hvis spørsmålet det? Ja, de fine til bunad, men de ikke fine sånn i seg selv. Nei. Og det, av og til så får du noe sånne, det akkurat som du kan se deg selv litt fra utsida da, når en hører podder som henvender seg til, liksom, til resten av verden mest da, om vår kultur. Så får jeg noen sånne aha-opplevelser. Men et tips på de kulene, hvis du skal bruke tynt garn, så bruk lammeull. Fordi at babyull, baby merino, kan være alt for glatt. Jeg brukte sånn, ikke baby merino, men jeg brukte babyull, sånn lanett og sånn. Ja, men det kan være, den blir glattere. Ja, det er ikke hvis du en nybegynner, så det smart å bruke lammeull, for den henger mer på pinnene. Ja, det sant. Fordi det ikke supervårsbelag. Og kan du si at det her lett å strikke? Ja. Det jo ikke akkurat vanskelig, men det litt plundret til starten. Når du driver og skal øke til, så blir det veldig stramt. Så det jo ikke det, jeg sitter ikke liksom og koser og slapper av allermest når jeg gjør det, men jeg synes de blir veldig fine. Ja, men det litt sånn, jeg bruker pinner av bambus eller hva det da, og så har jeg finne uke, og så en og annen, men jeg hadde ikke nok. Ja, sånn det. Jeg tar, strikker sånn på Magic Loop, Nei, det, jeg har ikke blitt vant til Magic Loop, rett og slett, så det ikke noe med at jeg ikke liker det, jeg bare har ikke lært meg. Så det vel egentlig bare det jeg har ferdig, men jeg har noe som nesten ferdig her også. Men da kan du få lov til å... Jeg har litt sånn bølgepuls da, flere sånne bølgepuls, som strikket av Baby Merino og Kidsilk. Dette også rester. Altså, det går ett nøste med av dem hver, så det blir ett nøste hver. Hvis du holder strikkfastheten, hvis ikke, så får du en... Du får ikke ribben til å passe, for det blir for litt da. Så det blir ett nøste av hver, og det også et sånt overskuddsbit, og det som sagt, du finner mønstre. De bør ikke være for vide, da. For nei, de bør ikke være for vide, og det jo det det går på at de skal sitte etter. Så det, jo noe, sånne... det som har vært morsomt I denne situasjonen her med impulsvanter, det klogbørst. Ja. Jeg har sittet og beklager folk, men jeg mora meg litt om det her også. Strikkefasthet og klogbørst, det har vært et ganske stort lærer. Det virker som om veldig mange har gått I den samme fella. Altså, strikke finull på, var det 26 eller 27 masker på 10 cm? Altså, da må jeg, tror jeg egentlig det at jeg må sitte med en drill, slik at jeg får dratt tråden nok til å strikke. Altså, jeg klarer 24 masker på pinne 2 med finull. Ja. Noe mer enn det klarer jeg ikke. Jeg har ikke sånn aktivt forhold til strikkfasetten min at jeg kan akkurat si hvor mange masker, men... Jeg klarer ikke 26-27 masker på 10. Nei, da, det klarer jeg ikke. Jeg klarer på lammeull, på pinne 2,5 på lammeull, det går bra. Ja. Altså, så det, her, det litt morsomt å følge med på de her altså, for her det mange som har kjørt seg ganske fast med strikkfasett. Altså, med å velge riktig pinne. Men da har de fått strikket flere, vet du. Ja, altså, det garnet, og det pinnene, og det stemmer ikke. Altså, det er noen som sier, ja, sånn det, og sånn det, og sånn det. Det ikke sånn. Altså, det ingen fasit I strikking og hekling. Det mange elementer som spiller inn, da. Yes, det nettopp det der. Det så mange elementer som spiller inn, I forhold til hvordan jeg gjør det, og hvordan du gjør det. Ikke sant? Altså, noen strikker hardt, noen strikker løst, noen strikker, altså jeg kan strikke samme garnet, samme pinner som Synøve. Altså det altså kan være på 10 cm så kan det være oppi 5-6 masker forskjell. Ja, det mye. Ja. Så ikke sant, det, altså, det handler om at du må ha rett strikkefasthet,
Og det handler om at du må lære garn å kjenne. Altså, du trenger i teorien ikke strikke en prøvelapp, men du trenger å strikke litt med garnet. Ja, eller hvis du har strikket med det før du kan måle på andre prosjekter. Ja, ikke sant? Men så kan du skifte strikkefasthet gjennom livet. Du kan, ja. Ja, eller med temperatur og årstid og sånt. Ja, men jeg kan skifte strikkefasthet fra en dag til en annen. Jeg gjør det på hekninga, på teppene, så ser du det. At det blir litt sånn ut og inn. Men det er fordi at jeg endrer heklefasthet. Altså, det tyngre teppet her, det hardere heklige. Så jeg burde egentlig begynt på pinne nummer 3,5, og så måtte jeg gått opp til 4 midt på teppet og 4,5 på slutten. For at da blir det riktig. Jeg er ikke perfeksjonist heller, men det er klart at teppet er jo greit, men det er jo kjedelig hvis man får, jeg har strikket veldig mye barnetøy som var alt for hvitt, fordi at jeg har jo hele tiden lest det som sto i mønstrene om strikkefasthet, men jeg har på en måte ikke tatt innover meg da. Nei. Så det er jo først nå at jeg har tenkt på det. Jeg har sluttet å skrive pinnene på mønstrene mine, fordi at jeg tenker at det skal folk finne ut selv. Jeg har så lyst til å strikke, jeg må bare lene meg fra. Har du lyst å strikke? Ja. Men jeg har mer som ferdig, ja. Ja, jeg skal bare hente fram noe, hvis jeg får tak. Altså, mine hender er ikke glad i vrange masker, og det er det mange som ikke er. Så nå tenkte jeg det, at jeg rett og slett skulle begynne å strikke tepper rundt. Ja, og klippe. Så det her har jeg strikket rundt og klippet opp. Og her... Ja. Med klippemasker. Ja, ja. Og her har jeg bare heklet kant, og så har jeg plukket opp først og strikket. Og så har jeg lagd det samme rundt hele. Så det er den nye måten min nå å strikke babyteppe på. Ja. Så nå skal jeg drive og utforske det her, så vi får se hvordan det blir. Fordi at det som er bakdelen med å gjøre det sånn, det er jo det at det strikketøyet på midten blir høyere enn sidene. Ikke sant? Hvis du ser her, så ser du det at det blir høyere på sidene. Ja. Det blir fordi at det er jo på grunn av at her er det ikke noe søm. Og det vil det jo automatisk være her. Ja. Så vil det jo være en kant som er mindre enn de andre. Ja. Så det får du ikke kompensert med å strikke. Men jeg tenker at, for det blir jo annerledes hvis du strikker frem og tilbake, så blir det løs i resine. Men så tenker jeg, vet du hva, det er et babyteppe. Det er jo sånn her. Så her har jeg strikket opp 100 gram. Det vil si 2 nøster med baby merino og 2 nøster med kidsilk. Ja, jeg vet om, jeg har mønster på babytepper med mye sånn mønsterstrikk, hvor det er lagt opp til at du skal klippe opp. Ja. Så jeg tenkte at det skal jeg begynne å gjøre. Du kan gjøre det også på sånne tepper. Uten, ja. Med mønster. Jeg valgte bare et enkelt diagram. Ja, men det var veldig fint da. Så dette her blir et voggeteppe. For det er bare en test. Ja, en dokkevogge. Ja. Så jeg tenkte at for den skal jo være litt sånn voldsom. Så jeg tenkte jeg skulle blokke det litt. For da blir det litt breiere. Ja. Men det som er problemet er at du får ikke blokka sine her. Nei. Men det er jo bakdelen. Ja, sånn er verden. Ja, jeg har mer, jeg tar mer ferdig, jeg har ikke mer ferdig. Jeg har bare bytt på veldig mye. Ene barnebarnet mitt, hun fikk gult skjerf, og så, nei, hun fikk gul lue. Just a hat. Og så tenkte jeg det at jeg kunne jo ta og lage en hals til det også. Så da strikket jeg en hals til det. Helt rei tubehals. Som jeg har strikket. Det blir jo gjerne sånn, du strikker sjelden bare en ting. Det blir et sett. Ja, det blir ofte et sett, ja. Ja. Og så hadde jeg jo litt garn slengende da, når jeg drev med dette her. Så tenkte jeg, da kan jeg egentlig strikke en voksen en også. Så da strikket jeg en til. Dette her er strikket i baby merino. Jeg har farget selv. Og så er det kidsilk i siden av. Og de synes de er kjempedeilige. Ja. Så dette her er mine sjal, da, Merete. Ja, ja. Jeg liker ikke sjal. Altså, eller rett og slett, altså, jeg behøver ikke å strikke det, for jeg bruker det ikke. Det er ikke at jeg ikke liker det, men jeg bruker det ikke. Nei, men det er jo helt greit. Fordi at jeg synes det er godt å ha sånne ting som dette i halsen. Ja. Det her liker jeg. Jeg liker jo så godt, for eksempel det jeg sitter med, jeg liker sånne blonde kanter og... Ja. Duppedingser og sånt. Men det er jo litt blonde dette også, da. Ja, det var veldig fin, da. Og vet du, kjenner du igjen mønstret? Er det poddkluten? Ja. Ja, visst. Ja, det er mønster i poddkluten. Ja, det er litt vanskelig å se. Du ser det bedre på den her. Ja, ja, det er, ja, ja. Ja, her ser du det bedre. Så det er mønster faktisk på poddkluten. Ja, ja, det var lurt. Så har jeg jo strikket litt botter. Litt. Jeg strikket noen botter. Nei, alle har jeg ikke strikket noen. Det er noen uker siden vi laget podd. Det var en av de siste dagene i oktober. En av de siste dagene i oktober, ja. Og da ble det, jeg husker ikke om jeg hadde med meg disse.
Jo, de tror... Rosa vottene, de ja. Fikk jo navnet Rosa da. Ja. Og de jo delt ut på Frøken K, så det delt ut ja, fem så, mønstre. Ja. Mm. Og så det mange som har spurt om mønstre. Mm. Det her, jeg driver av å tenke litt på det her, fordi at disse her lagd til oktober, og de har fått navnet Rosa. Så har vi et prosjekt i husflidslaget i Møre og Romsdal, som går på at vi skal lage håndplagg. Så jeg har lagd et mønster til det, og det håndplagget jeg har lagd. Så mønstret tilgjengelig for våre lokalt, eller mitt lokalt husflidslag, så mønstret tilgjengelig. Men jeg ønsker egentlig at dette her skal bli en sånn der mønster som støtter kreftsaken. Ja. Men jeg vet ikke helt hvordan jeg skal gjøre det enda. Nei. Så, vent litt da. Så jeg tenker at jeg skal vente litt med å tygge litt på det. Så ja. Får vi se hvordan mønstret blir, kommer tilgjengelig etterpå. Ja. Mm-hmm. Jeg kunne godt tenkt meg at det gikk det. Men jeg vet at da jeg laget episode på Husflyden i Kristiansund, så var det et mønster fra Rheumatraver som var til støtte, som kunne være litt i samme gata, med rosa. Mm. Ja. For det som er litt morsomt her, er jo det at det lagd som en kombinasjonsfott. Fordi at nederst her, så det faktisk logoen til strikkforbundet. Og dette her logoen til Norges husflidslag. Så egentlig så det en sånn samkobling. Ja. Mm. Så jeg får se litt hvordan jeg vet ikke hvordan jeg gjør det enda. Hvordan jeg har tenkt å gjøre det, hvordan jeg skal gjøre det. Så har jeg jo noen votter jeg strikket i våres. Og det jo julekurvvotten. Ja, de kommer, må du ta fram igjen nå. Og nå det jo jul, så nå må vi ha julekurvvotten. Ja. Den ser sånn ut. Og så det strikket jeg, så fant jeg ut at jeg skulle strikke litt sånn fra Hillesvågarn. Ja. Så jeg fant jo, og der kom jo da den, jeg synes det at den innsida på den, synes jeg ble så fin. Så da måtte jeg jo lage en vått med sånn forside, og sånn inni. Så den strikket i tinde fra Hillesvåg. De ble knallgode, de vattene. Ja. Og jeg synes det her et supert fint garn, altså. Ja, det det. Jeg strikket en hel kofte i Tilde. Ja. Utrolig, jeg ble så overrasket over at det var så bra. Så måtte jeg jo strikke litt mer vatter i Tilde, da. Og da ble den sånn, den. Og den heter bakrosevotten. Fordi at rosa altså når du tar på deg begge vottene, så ser du rosa. Åh. Oh. Så det veldig sånn, se her. Ja, sånn, ja. Mm. Så det bakrosevotten fikk det. Ja. Og den litt lengre, for dette her skal lages til datteren til mannen min og samboeren. Fordi at de veldig mye sånn ute mennesker. Men jeg vil ikke gi dem det julegaver eller sånt, for de skal få lov å prøve votten før de kommer, slik at jeg vet at votten passer. Så de skal få et par sånne hver i den fargen de ønsker. Familien din, de veldig heldige. Ja. De får veldig mye etter ønsker og behov og... Ja. Så det rosevotten da. Tilpassa. Ja, kjempefin. Fra roseputa det. Det fra roseputa. Mm. Den også... Så nå jeg å finne fram vottene da, så nå skal jeg litt bruke litt votter. Og så har jeg lagd halmskårsrosa. Ja, den har jeg vært litt spent på. Ja, her halmskårsrosa, og den som dere ser, den for lang til meg. Den for lang. Så den her lagd, så jeg veldig spent på om den passer meg. Ja, nå må jeg legge vekk. Mm. Så den ser sånn ut, og det halmskårsrosa. Passer helt perfekt. Ja. Her fingeren min. Ja, da passer den perfekt. Ja. Mm-hmm. Og tommeren riktig også. Tommeren helt perfekt, for det har vi også litt spent på, fordi du setter tommelene litt høyere opp. Ja. Ja. Så her, det jeg har gjort her, at jeg har lagt på fem omganger på selve votten fra etter tommeren. Det har jeg gjort. Ja, med sånn vanlig... Med mønster. Ja, med mønster selvfølgelig. Ja. For jeg tenker at det hadde vært lett hvis det bare var innsida, men du skal jo ha det til å klaffe her også. Så jeg har lagt på fem omganger. Eget mønster her da. Ja, så det handskarsvotten, den passer til Merete. Jeg sa det til Torbjørn at nå kommer det egentlig egen handskarsvott, ja. Så han bare, wow. Ja. Du er det. Så jeg tenkte at den skal legges ut til salgs. Den her må jeg jo strikke til hele familien da. Ja, den skal legges ut til salgs, men så har jeg bestemt det at alle som kommer på strikketreff videre, de skal få hvert sitt mønster. Du er det. Så det blir en av deltakerbitene til fremtidige... Ja.
Hanskars. Jeg må bare si det at det har vært et deprimerende år på en måte. Det var noen som la ut en tøffel, en gjestetøffel, fordi jeg hadde sett på det her litt, og jeg kom til å tenke på, åh, gjestetøfflene mine. Så vi ute og lufta de og børsta de, og, eller, de jo støvete, vet du. Så nå begynner vi å forberede, nå blir det ikke press. Ja, for det, vi skulle jo, ja, så fort det går an, liksom, og det trygt, så begynner vi å planlegge. Vi har jo egentlig programmet klart. Ja, det, ja, ja. Vi så... skal farges hockeyflak. Ja vel, ja, det, må, det min jobb. Ja, vi skal farge sokkeflak. Ja, og litt garn sikkert. Og så farge litt garn. Ja, og så eller så det jo litt at når man kommer på strikkehelg på Hanskar så kan man ønske seg tema. Ja, ja. Så vi har jo ikke veldig mye temaer, men det jo tema. Så det kan jo hende vi kanskje vi, lager vottetema en gang. Ja, folk kan ønske seg. Ja, jeg hadde jo en slags votteforedrag også sist. Mm, mm. Men nå har vi jo også den leiligheten i den ene delen av huset som står tom nå etter koronaen kom, så nå har vi jo plass til veldig mange, ikke kjempemange flere, men kanskje 6-7 stykker til. Ja. Så ja. Så det blir spennende. Så ja, det her blir Hanskarsvotten som alle som kommer på strikketreff får. Var det finull eller? Dette her tinde. Er tinde, rød tinde og hvit eller natur sol. Sol, ja, det var jeg. Så det sol og tinde. Mm. Men du kan jo bruke to tinde. Det kan du gjøre. Ja, ja. Du kan jo bruke men den blir tinde blir jo litt tjukkere enn finull. Ja, ja. Så det blir litt kraftigere. Ja. Du kjenner jo forskjellen når du tar på deg to av vottene. Når du tar på deg en av hver, så kan du kjenne forskjellen på dem. Jeg vet, for jeg har strikket veldig mye i finull og i ask og sånt. Ja, den litt, altså litt mer lodden. Ja, litt lodden, og så den litt tjukkere. Det pelshullet som gjør det. Pelshullen. Ja. Jeg hørte om hønsestrikk fra Nordic Knitting, svenske lydpodcasten. At det var et intervju med hun som har de hønsestrikkbøkene som kom på svensk nå. Hva heter det? Bauer? Nei. Men i hvert fall så at i hønsestrikk så er det aldri to like sokker eller aldri to like botter. så da, ja. De her kunne jo nesten passe sammen med det. Ja, ja. Kjempefine. Nei, så gøy. Ja, jeg har jo tidligere hatt, liksom, jeg har jo egentlig jobbet mye med litteratur, og noen av de poetene som har vært på arrangementet har skrivet tekster til Hanskaren. Men nå begynner det liksom å bli egne våtter. Og ja, nå blir det litt egne. Kanskje vi skal ha egne litt andre ting også? Kanskje vi skal ha lure og hals og sånne ting? Ja, nå har jeg helt kolleksjon. Jo, helt kolleksjon, du må jo det. Når du setter i gang, så vil jeg jo... Ja. Så har jeg en overraskelse da, for jeg har en overraskelse til, vi har jo en gruppe på Facebook som heter Strikkekafé, parentes online, og de jeg driver tullet lenge med nå, så nå synes jeg nesten at jeg må bare avsløre det. Ja. Der har vi et Zoom-treff, og vi har, litt, vi har en dagstråd som vi legger inn ting i, og så har jeg sagt det at fjerde søndag advent, så skal de få et mønster. Og de vet ikke hva de får enda, men det skal de få beskjed om, det skal de få greie på nå. Så det blir spennende da, å se hvem som klarer å legge det ut i strikkekafé-gruppa først. Ja. For å se hvem som er. Det altså strikka i turkis og hvit finull. Og alle jo, det flere nå som er, ja, jeg har kjøpt garn, jeg er klar og hele greia. Men så tenkte jeg, nå skal vi avsløre det litt i forkant. Fordi at hvis ikke du har løst på våtter, så er det ikke sikkert at du trenger å ordne det. For det våtter vi skal strikke. Ja. Og det kommer i den gruppa inn under filer fjerde søndag i advent. Og det er de her. De vottene her kommer da. Så dette her er en stjerne. En litt annerledes stjerne. Som jeg faktisk har hentet fra min gryteklut. Jeg husker ikke hva navnet var. Men også er det også valdres inspirert i bånd. Det er valdres krysset, som jeg kaller det. Ser du det? Det som er på valdres, det er hentet opp derfra. Men for, du snakker om den Facebook-gruppen, er den åpen for alle? Ja. Ja, bare sånn at det ikke, det er ikke den noe er ikke noe eksklusiv, den er ikke hemmelig, den er fullt lov å være på. Hvis noen lurte på det. Men jeg vet at noen har spurt, når du lager vottemønster, hvordan har du tommeren ofte plassert da? Jeg har tommeren plassert i for... Altså, når vi snakker om størrelsesinkludering, altså, vi snakker veldig mye om det enda, at vi skal ha størrelsesinkludering. Ja. Det betyr ikke at passformen er riktig. Ikke sant? Altså, vi har spisseskuldre, vi har rundeskuldre, vi har stor byste. Altså, dette handler om størrelsesinkludering. Det har vi ikke, for det må den enkelte tilpasse selv. Altså, tommeren på hånda, den er ikke størrelsesinkluderende. Altså, den er passforminkluderende. Ja. Men, så altså, tommeren min sitter høyere, jeg har kortere opp hit
enn det andre har. Altså dette her kan du regne ut selv på et mønster. Ja, for da må du jo liksom kunne den der... Ja, strikkfasthet. Det ene og det ene strikkfasthet, ja, hvordan du regner ut. Ja, ja. Om han passer til deg eller ikke. Ja. Mm. Når du har tommelkile, så kan det være litt vrient å tilpasse det. Men hvis du skriver det ut og klipper ut, så kan du faktisk få det til å stemme. Ja. Det ikke noe problem. Altså du må finne ut strikkfastheten din I høyden på garnet. Det det første du må gjøre. Så jo det et visst, det matematikk. Så ja, Merete, akkurat. Du kan bare strikke. Du trenger ikke å følge med. Da må du finne ut hvor mange masker, og da regner jeg, det ved lillefingeren vi begynner å felle. Så hvis du tar fra lillefingeren din, over dit og ned til tommelen, så ser du hvor mange masker du må ha inni der. Hvor mange masker du må ha I forhold til din strikkfasthet, og så teller du antall masker I mønstret. Og hvis det ikke stemmer, så må du telle hvor mange omganger du må flytte tommeren din, opp eller ned. Så skriver du ut mønstret, klipper ut tommeren inni, og så plasserer du den ned. Men da må du strikke inn mønster på oversiden der du har klippet ut. Så det krever litt, men det kan du kjapt gjøre med et ruteark. Så det kan du faktisk tilpasse alle dine votter ut fra den størrelsen du ønsker der tommeren sitter. Ja. Det ikke verre. Nei. Men det matematikk. Ja. Ja, det liker ikke med det. Nei, og så sa jeg akkurat, nå går det ikke den rekkefølgen jeg tenkte, men det spiller ikke noen rolle. Jeg sa til deg at det var så gøy å være på webinar med Tove Fevang for noen kvelder siden. Ja. Og veldig, fordi det var da for Norsk Strikkeforbund, sine medlemmer, det var gitt ut e-post om at man kunne melde seg på. Jeg heier meg på med en gang. Og satt klar, og hun fortalte jo om hennes liv med håndarbeid som yrke da. Mm. Og det var så spennende å høre på om alle reisene og alt og sånn. Og da sa hun noe som du siterte på da, at det egentlig, I forhold til sånn, trenger man teststrikkere. Mm. Og sånn, hvis man utdannet innen dette her, så har du lært å konstruere mønster, og at alt matematikk. Mm. Og selvfølgelig erfaring og kunnskap og alt her, men... Men det, og det det jeg tenker av og til, at jeg skjønner, noen ganger så skjønner jeg ikke helt hvorfor jeg holder på med den strikkingen, for at når jeg skal prøve å modifisere og ordne og sånn, på alt I matematikk, og jeg setter opp, så blir det gjerne litt feil, så, ja. Altså, jeg lager en størrelse, ja, og så regner jeg ut størrelsen ut ifra det selv. Men det jeg usikker på, fordi at jeg har ikke den kunnskapen og bakgrunnen som Tove Fevang har, så jeg strikker opp i de fleste størrelsene, for å se forbruk av garn. For, for der jeg dårlig. Ja. Altså det, det... Du regner ut det også, sikkert. Ja, jeg regner ut det. Det kan du regne ut etter strikkefastheten din. Ja. Men når det gjelder strikkefasthet, og det der med... Nå igjen foregriper jeg noe jeg har på et annet sted I notatene mine, men Indigo I grønn, Bente, hun jo fantastisk sånn. Og nå, siden hun ikke fikk hatt det der kurset som hun hadde tenkt I forhold til det med å modifisere og forandre, så kan man følge med på Indigo I grønn nå I adventstida. Så skal hun undervise I hvordan man kan gjøre et ekstra... Tilpasse til seg selv. Ja, og fra ekstra små til den størrelsen du har selv. Og jeg skal I hvert fall se på, og kanskje jeg skal strikke, og jeg får se. Ja. Jeg skal strikke det, føler siden, men om jeg klarer å holde tritt, det jeg ikke helt bestemt meg for. Ja. Kan gå tønnene, jeg får bål på tannet. Men det ikke, jeg, det her jo, jeg har ikke lært strikking, design-strikking. Men jeg har lært sømdesign. Ja. Så jeg graderer jo sømmønstre. Det jo, det gjør jeg, og det jo egentlig såre enkelt å gjøre akkurat det samme på strikkinga. Ja. Altså, men jeg bare tenker, jeg tenker søm når jeg skal gradere et mønster. Så tenker jeg bare søm utifra visse, og jeg har jo en grunnmønster som jeg bruker til å kunne regne det ut også. Så egentlig det at jeg ikke har gitt ut klær, det vel egentlig bare ren latskap. Galskap? Nei, latskap vel egentlig det det går på. Ja. Men her kan du se forskjellen på, de mønster, på den våtten. Altså det her har jeg bare lagt på I toppen for å få den våtten lengre. Ja. Fordi at resten passer til Merete. Våtten passer ellers til Merete, men han for kort, fordi hun lengre I finga. Så der valget å legge på, men da må du jo også legge på mønstret hvis du skal legge på selv, og da må du tegne om. Da må du gjøre litt en sånn ekstra. Men det å flytte tommeren, det ingen problem, altså. Nei. Men du like så mye avhengig av at det passer her nede, ikke sant? Ja. For du kan jo tenke at det helt umulig å strikke en vått eller sokk litt sånn galt, men vi har jo litt forskjellige... Ja, og hvis tommeren, hvis tommeren litt trang, så kan du bare legge på en maske I hver side. Mine tomler lagd slik at den konstruert slik at jeg har en maske I hver side.
som jeg strikker i en, i bunnfargen. Og det betyder at du kan lägga upp en maske og ha to masker igjen ved siden. Fordi tomlene kan være tjukkere enn mine tomler. Så, så der har jeg gjort det sånn i designet, slik at du kan enkelt endre det selv. Det en egen kunst det der, om jeg skal kalle det jukse eller modifisere og sånn, men det veldig kjekt å kunne det da. Ja, det jo, det jo, det jo neste bit da. Når ja. Vi kommer med størrelsesinkludering, så det nå den andre inkluderingen som vi må jobbe med. Dette lille innsmette her kommer fordi Janne ikke tåler alpakka. Og noe av det som jeg er ferdig med sin sist, som er egentlig det største prosjektet, det med å liksom vise da, så nå har Janne akkurat forlatt huset, og jeg viser dere dette her. Jeg har nemlig strikket ferdig Little Frog Cardigan nok en gang, og nå ser den sånn ut. Dette her et design av Tiril Ilbeck. Jeg har strikket det før i økologisk hverdagshull fra Camarosa og i Fjord Fibers. Hjemmefarga, eller håndfarga garn. Denne gangen her det huldra fra Hillesvåg, veldig tynt kamgarn, som jeg har lagt sammen med Air fra du store alpaka, som alpaka da, som jeg fikk av Janne. Og da, den håndfarga da, som jeg har, det en sånn beige som jeg har farga blått over, eller teal, da ble det sånn. Så hadde jeg mørkeblått i mønstret og i rangbordene. Den veldig vid og herlig. Den strikket ovenfra og ned, frem og tilbake. Så jeg sydde sammen armene her da, og sydde sammen, ja, egentlig bare armene selvfølgelig. Jeg hadde litt lite av den lyse som jeg hadde farget selv, så jeg måtte ha den her mørkeblå. Så jeg bare stripet den inn. Tok sånn vel annavær i starten her, og så bare blått etterpå, mørkeblått. Jeg hadde litt lite av denne air, så det jeg gjorde var at jeg fant Erle, som mohair og silke, er det vel? Jeg har nesten samme farge, så det vises vel ikke egentlig at jeg har en annen følgetråd her da. Sydde jeg i fire knapper her, tenkte at jeg fikk holde. Dette her ikke noe så strammere enn noe sted, så det en romslig og god, og ballongarm er det vel nesten nå, for jeg har ikke felt noen ting på armene før helt til slutten her. Sånn ser den ut bak. Litt vanskelig å se frosken når det litt sånn pusete garn. Jeg ser at knappen er sånn at det ser ut som at den skjev, den stripa, men når jeg lirker og ordner litt, så blir den rett at ikke det knappestolpene har forskivet det. Så den var herlig, og det, de blir jo veldig forskjellige. Her jo den jeg strikket i, hvis jeg viser baksida da, i, den har jeg brukt mye i forskjellige garn fra Fjord Fibers. Den helt annerledes, synes jeg da. Veldig herlige jakker, de helt fantastiske, og jeg liker alpaka. Jeg gjør det. Men det begynner faktisk å lukte fisk. Ja, det gjør det. Så, men jeg har jo ganske mye. Er du ferdig med ferdige ting da? Nei, dette her kan hende bli... Jeg har jo noe stort her. Å, kjære, hadde med den da. Ja, jeg hadde med hjerteteppe. Jeg så ikke det da du... Men det må vi nesten holde... Den må vi ta litt bilder av etterpå, tenker jeg. Ja, vi må ha en fotosession med den. Skulle vi vært på vanskarne på de her koselige gamle rommene? Ja. Her er det teppe. Ferdig. Det 1,50 ganger 2,10. Så det oi, her har jeg festet tråden litt feil, sier jeg. Se her, festet den inni hverandre. Ups. Ja, det kan skje selv den beste. Ja, det bare tar vi. Det bare en tråd, så det ikke noe fare. Så typisk at det dukker opp nå, da, vet du. Ja. Det hender det. Ja, det sånn at det satt sammen. Ja, jeg har hengt det sammen. Ja. Ja, det fort. Men det var bare en tråd, så det var bare dra. Ingen betyr. Kjempefint, altså. Så det svært. Ja, det ja. Og det her var labbetusgarn og restgarn? Men nei, dette her karisma i bob. Karisma, det. Her har jeg gjort det samme med brukerester. Jeg har kjøpt, ja. Jeg har kjøpt 2 kilo karisma, mm. Og så har jeg brukt restegarn i alle fargene. Mm. Så jeg, til sammen så er det også, jeg sitter nå igjen med, det er jo, det bruker jo, jeg var usikker, for jeg har ikke lagd dette her i stor før, så jeg kjøpte 2 kilo, for jeg var litt usikker. Så nå sitter jeg igjen med 12 nøster i karisma, men jeg har brukt opp 2 kilo restegarn. Ja, men det litt morsomt 12 nøster restegarn, liksom. Ja, ja. Ja da. Så, men det har jo nok et plagg. Ja, visst. Mm-hmm. Ja, så ja. Da bruker jeg jo bare det til et plagg. Ja. Mm-hmm. Det her corner to corner, og det ikke noe mønster, egentlig. Nei, sånn, det ikke noe mønster. Du, ja. Du finner på YouTube en sånn rute med hjerter, men der det bare ruta, så der lager det. Men jeg hekler det i ett, jeg hekler det ikke i ruter. Ja, dette her en vitenskap som du kan, og ikke så veldig mange andre driver. Nei, det ikke så mange driver. Nei, ikke å hekle det helt. Jeg hadde ikke klart det. Så jeg har en venninne oppe i Namsos, og hun har nå heklet nordlandskofta. Oi. Og det bare lekkert, ja. Det teppet.
Og så har jeg et til. Jeg har et til. Og du klarte heter... å få med alt det der inn uten at jeg så det. Det heter Felix. Skal vi se dette opp? Vi viser rett da, kanskje. Ja, det det med opp og ned her. Ja, dette opp. Eller ned. Det ned, vet du. Jo, nei, det opp. Det opp. Ser så. Ikke så. Ja, det ikke så farlig. Det blir vel enkelt. Dette her heter Felix-teppe, og det heklet bare I restegarn. Alt sammen restegarn. Dette her restegarn fra 10 år. Så nå hittil I år har jeg brukt 7 kilo restegarn. Men ja. Her har jeg en litt da, for her har jeg en å feste halvparten av trådene. Ja, jeg ser det. Ja, så her det litt tråd I bak, bak. Men det ikke stor jobb. Et Zoom-strikkekafé eller et eller annet, så jeg skal sende det til uka. Jeg har ikke så mye mot å feste tråder. Nei, ikke heller. Det gjør ingenting. Nei. Så det de to teppene, vi får ta bilder av dette på. Ja, det skal vi gjøre. Ja. Skal vi prøve, kan vi gå over til litt fana? Det kan vi. For det her begynte jo med at jeg sa jeg tror jeg må strikke en fanakofte til datteren min som bor I Bergen på tredje året og siste året som student. Og så jo det et veldig fint mønster som ikke strikket på en stund. Og så sa jo vi det I en episode, så var det en seer, akkurat nå husker jeg ikke hva hun het, men uansett, veldig artig. For da stod det sånn, kan dere ikke ha en samstrikk? Og min første tanke var sånn, da hadde vi så mange samstrikker som, det noe med det, organisere det også. Nei, jeg vet ikke om jeg... Men så bare, jo, og så sa du, liksom... Ja, men jeg har jo tenkt å strikke en fana etterligning, sa jeg. Og da var det jo egentlig... Nei, da var det bare å sette det. Det var bare å kjøre I gang, ja. Og så har vi jo skjønt, siden vi laget episoden der 3 uker siden, så har du, det mange som vil være med på det. Mm-hmm. Og jeg tenker at sånne samstrikker kanskje enklest når man har et litt sånn begrenset... Altså, som vi sa med Tove Fevang og Kari Esne, så blir det litt sånn overveldende mange valg man må ta inni der, liksom. Eller, mens her det liksom bare ett mønster, så det veldig mange som har bare, ja, det skal de være på. Mm-hmm. Og jeg tror våre blir veldig ulike. Ja, jeg, altså, jeg strikker faen av etterligning, så jeg strikker ikke lus engang. Å, nei. Jeg har ikke lus. Nei. Nei, men altså fana. Fana altså så men, mye. Ja, altså når du har den fana-boka. Ja, se her. Det heter fana-trøye. Egentlig. Jeg har vært på biblioteket. Jeg har ikke kjøpt den. Det kunne jeg sikkert ha gjort. Men jeg har tenkt at nå, jeg har så mye bøker og så mye garn. Du kom inn her og bare, det garn overalt. Ja, og bøker. Jeg må bare begrense meg. Så jeg har lånt denne her. Gitt ut på Eide forlag. Det Fana husflidslag, om det akkurat det som de hette da. Nå har jeg ikke brillene heller. Jo da. Jeg må snart ha briller for å tenke. Studieringen I Fana husflidslag hadde som prosjekt, og de Fana-trøyer jo, for det første så det jo ikke bare disse, ja, vi kommer til det. Men det mye ensfarget, og det med forskjellige sånne border, og det kan være opp, og det kan være nede, det kan være... Rillestrikk, strukturstrikk I ensfarge og så videre. Men du strikker nå I... Jeg strikker I finull og kidsilk ja. I brun, og så har jeg farget selv. Så jeg bruker den her og kidsilk. Så jeg strikker med to forskjellige kidsilk og to forskjellige... Det blir mye tråd da. Nei, har du de på... Ja. Så det blir det litt mye galt, men det går bra det. For det surrer seg litt sånn I hverandre. Ja, nei, det ikke noe problem. Så det det jeg skal strikke, så den har jeg kommet litt I gang med. Men jeg har gjort ferdig litt julegaver, derfor så har jeg ikke strikket så mye. Og så vi har god tid da. Ja, da, for nå, altså, vi sa jo bare sånn, vi startet 1. november, og så sa vi med vare til 1. mars. Ja. Men det, jeg spurte jo datteren min da hun var hjemme her en liten tur I høst, hva sånn farger hun kunne tenke seg å ha for det første om hun ville ha og hadde hun sagt nei så hadde jeg sikkert bare strikket til meg selv og det jo det jeg egentlig gjør I tillegg nå, men hun valgte da burgunder og jeg tror jeg skal vite armene fordi jeg dampet burgunder og ubleika hvit ask fra Hillesvåg passer jo med Hillesvåg da når det fana ja. og det ble veldig nå det nei, sånn ja og da Dette her jo veldig sånn klassisk. Skal vi se. Da jeg skulle finne mønster, så tenkte jeg, reitet jeg rundt. For jeg tenkte jeg ville gjerne finne et mønster med isydde ærmer I tjukkelsen ask, sånn cirka. Det var, jeg har jo så mange mønster av det samme, at det var nesten godt gjort. Jeg kikket her, den som på fremsiden her, det for tynt garn. Det I sisu. Så fant jeg den også inne I den boka... 42 norske kofter.
Men der var det litt tjukt garn. Der har du den der. Og så fant jeg en i Gjesdal. Der var det også, hva det var her da. Beklager. Jeg husker nesten ikke helt det. Ja. Ja, og i tillegg så fant jeg den her. Men med rundfelling. Ja, det er Kauni. Ja, men i rett garntjukkelse. Ja, ja. For Kauni minner mer om. Men vet du, det endte med at jeg gjorde det. Jeg har jo strikket ganske mye i ask. Og så en til. Rælmagarn, men det tre tross. Mm. Og så tenkte jeg bare, men det kan ikke være så vanskelig. Så jeg gikk inn i en annen jakke som jeg strikket til hun, som er her. Og så telte jeg masker, og så la jeg opp. Og så strikket jeg på en måte ut fra mønstret bordene her da. Mm. Men ikke samme antall. Men jeg tror den som ligger, som heter Strikk, på den gule boka som heter Strikk, ja. Som ligger på Nasjonalbiblioteket, den, også. Den tror jeg er nemlig i tjukker. Den tror jeg er i Per Gynt. Ja, og det er litt tjukkere vel enn ask. Ja, jeg tror kanskje det er litt tjukkere. Litt tjukkere. Ja, men i hvert fall det jeg gjorde, tenkte, når jeg skal ha isydd arm, så ærmet, så er det egentlig bare, det er ikke så farlig. Nei, så jeg strikket noen armer, og jeg la noe ut, og så skrev jeg ned, og jeg har til og med notert inne på Ravelry, så ikke jeg skulle miste lappen min. Strikket to armer, og så på bolen, da skulle jeg liksom være sånn proff, da vet du, regnet ut, og så gjorde det feil. Men da har jeg bare tilpasset litt, men sånn er bolen min, den er ikke dampet. Den, altså, den vipper seg opp, men det her går seg jo til. Så det jeg skal gjøre her, er det som veldig mange har den store skrekken for, tydeligvis. Det er å, jeg skal måle med armene her, skal jeg markere med tråd, skal jeg sy søm, og så skal jeg... Sy? Ja, og så skal jeg vaske sammen på toppen. Eller jeg skal klippe til halsen også. Ja, det også gjør jeg. Ja. Jeg strikker rett opp og klipper. Ja, jeg også gjør det. Sånn her ser litt sånn snuppete ut da, men det var fordi Kristianne ikke ville ha så veldig lang. Lang, ja. Mm. Og så har jeg gjort det sånn som dette mønstret sier da, at jeg har satt vrangborden på sikkerhetsnåren nede, så jeg skal strikke de oppover, ikke plukke. Nei, strikke oppover. Ja, så da blir det det. Det er det jeg er mest glad i da. Det er ikke det jeg egentlig er mest glad i, men jeg gjør det. Jeg har lyst til å holde begge deler ved like litt, hvis du skjønner. Så den her kunne vært ferdig hvis jeg ikke hadde sittet og spekulert på farger. Nei, ikke det, det her skulle jo være sånn. Men så tenkte jeg, vi har en Facebook-gruppe som heter Fana Samstrikk. Mm. Og der var det en som heter Gitte Lauritsen, er det vel? Jeg tror hun er sånn koftegruppedame fra tidligere. Hun la ut en lenke til Pinterest. Og der var det en grønn versjon som jeg bare, og så har jeg rekt opp den der adventskofta som du hjelper meg med å rekke opp, som egentlig var, det var egentlig rett, men jeg likte ikke så godt, jeg er ikke så glad i sånne veldig geometriske, de her diamantene. Så jeg rekte opp, og så brukte jeg garnet til den her. Og det her var jo ikke noe stress, men jeg bare måtte se. Så det her er den nye fargen finur, i mørkegrønn, og så er det en sånn melert grå, som ikke, det står på Ravelry, dere får se det. 405. Det kan veldig hende, ja. For den er litt... Den er fin med fem. Ja. Og de ble så fine, og det er tatt ifra den Pinterest. Det var bare et bilde, da. Ja, og det er mye inspirasjon der inne, altså. Masse... Men også synes jeg det er noe, det er veldig sånn, litt sånn julestemning også i dette mønstret. Okay. Og så vet jeg, har noe ask i en sånn pepperkakebrun farge. Oi. Og så begynte jeg å tenke, hadde vært morsomt å sett, så det er jo nesten, det er jo helt galskap, men jeg måtte bare... Ja, og så tenkte jeg litt gøy, siden vi skal ha folk med på samstrikk, og så strikke litt, og så det skal bli ferdig, men altså, jeg vet ikke helt hva. Jeg har løst på en original, når jeg begynner å se nå, så jeg har løst på en original i stedet. Ja, men i tillegg. Ja, for det, og det er nå i førjulstida, så er det noe sånn, det er liksom sånn... Det er så koselig å sitte og strikke. Ja, det er koselig, og så, jeg liker, og så er det jo så lett. Så jeg har jo andre ting jeg burde ha strikket ferdig, og så, men dette her er jo et mønster som du kan strikke. Her må jeg følge med på økningen da. Jeg har kjøpt noen ask, skjønner du, som jeg ikke har brukt til det jeg skulle bruke det til. Kanskje jeg skal strikke det. Og den brunfargen her, den er gått ut. Den er så fin. Jeg skjønner ikke, for Rauma har kuttet ut en finull, en brunfarge som er sånn varmbrun, sånn peppekakebrun, vil jeg si da. Jeg skjønner ikke hvorfor de kuttet ut akkurat den. Merkelig. Nei, for den... Ikke alle er jo ikke enige med meg, men i alle fall, veldig fint hvis dere hiver dere med, og vi har på Ravelry en tråd med, hvor man kan diskutere, og en ferdig tråd, der ligger det ingenting enda da. Men altså, det mønstret er jo overalt, og det mønstret er jo et gammelt mønstret. Og den boken her er veldig interessant,
Og jeg skal ta oss og lage en eget, et eget, kanskje skal bare spille den alene, og jeg skal ta notater, for nå husker jeg ikke helt, for faen av trøyer mye mer enn akkurat dette her. Ja, det vi tror, ja. Ja, og vi synes jo det gøy med sånne tradisjoner, så det, men jeg må lese litt mer, for nå husker jeg ikke helt, men den originale var jo ikke sånn som vi vil tro nå, da. Nei, jeg har jo litt I samstrekken da, for nå har jeg jo så innmari mye garn igjen, så nå har jeg jo begynt på et nytt teppe fra Tove, samme teppe som jeg heklet sist. For jeg har jo ei som fyller år om 2 år, tror jeg, som skal ha et teppe. Det jo, jeg har jo igjen et teppe til et barnbarn, og så har jeg igjen et teppe, 2 tepper til slekta. Så det har jeg, og det har jeg I juleposen min. Ja. Jeg har ikke sånn system at jeg har følt at... Har du gjort ikke det? Nei. Så det en ny julepose. Og her tenkte jeg, nå må du skjerpe deg, tenkte jeg. Fordi at dette en UFO. Det et skjerf. Det helt skjerf, normalt å ha UFO. Som jeg skulle strikke til en svigersønn min. Og det har jeg ikke kommet lenger med enn det. Så jeg tenker, han har bursdag, altså... Han har bursdag rett opp I jula også, så jeg kanskje jeg rekker å gjøre det ferdig. Men jeg får se. Så, veldig fin farge. Den litt sånn, den Kobaltblå, det litt sånn blånissefarge det der. Ja. Mm. Så har jeg litt sånn ting som ikke blir så veldig bra. Har du ting du ikke fornøyd med? Ja. Jeg skulle strikke vått døtrene mine, og så skulle jeg strikke en stjerne. Og så ble det ikke det en stjerne, fordi at den ble for tett oppi. Ja, skulle det bli stjerne, skulle bli stjerne. Når du legger begge to? Ja, og det ble helt feil. Ja. Den ble helt feil. Så det at jeg skal rekke ned igjen og tegne om. Jeg tegnet mot den, så jeg skal rekke ned igjen. Men den har bare den jo fin på en annen måte, da. Ja, nei, det, men det ble for tett oppi her, så jeg må ha litt luft oppi her. Ja, ja. Så jeg har tegnet noe. Men jeg har faktisk rekket der. Litt mer... Der, har høne? Ja, så der, ja. Høne på seg. Sånn har vel noe lignende, og jeg har et stem. Jeg har blitt litt flinkere til å rekke opp, ja. Så har jeg... Så strikker jeg en hals. Hør sånn. Nå har jeg med litt pinner også. Strikker jeg en hals I litt farget garn. Det et nytt diagram som jeg driver og tester ut. Den, og så det beige kitsilk. Mm. Dette her skal I fremtiden bli et babyteppe, hvis jeg blir fornøyd med det. Ja. Så det måten jeg tester ut mønster på, for å se om jeg fornøyd. Mm. Så for å se hvordan det strikkes og gjøres klart. Så har jeg en julepose til. Her fikk jeg et prosjekt av den lokale butikken. Fordi Bente Halvorsen I Indigo I Grønn, hun strikket et par sokker som jeg synes var dritkule. Ja. Så jeg har strikket et par sokker til Inspirerende Hobby Molde, som ligger der. Mm. Og det er laget slik at det passer til mønstret på banderolen. For inni banderolen på treskogerne, så ligger mønstret. Det var smart. Så det har jeg tilpasset, men nå har jeg laget et mønster til, som passer til det. Så artig det var... Og det restegarn. Det jo så mye finere enn bare bruke raggegarnet. Ja, det og så får du jo utnyttet raggegarnet mye mer. Ja. For du holder jo med 2 nøster til voksen. Ja. Og det her ikke noe problem å strikke med 2 farger. Selv om du strikker 2 farger, så får du fint på det. Ja. Det ikke noe problem. Mm. Men du må jo være veldig bevisst da. På at du skal strikke løst. Ja. Så det lønner seg. Jeg har jo skrivet I den veiledningen som ligger på Inspirerende Hobby, at du bør gå opp en halv til ett nummer. Og strikke mønstre, slik at du sikker på at du får den på det. Fordi at jeg liker nemlig ikke sokker som har full 2 farger. Ja, helt ut. Nei, det liker jeg ikke. Nei. Så det sånn, jeg strikket jo, jeg var jo med I 12 I 19, men det ikke aktuelt å strikke sokker sånn en gang til. For det jeg liker ikke. Jeg kan strikke sokker opp, jeg kan ha farget oppe, men ikke nede. For det gjør jeg ikke. Det har jeg sluttet med, så jeg har sluttet å sitte og irritere meg så grenseløst over sånne ting, for det bare, altså jeg lever ikke lenge nok til å irritere meg over sånt, sier jeg. Strikketiden, vi skal ikke være... Nei, man må strikke det man vil. Nå det jo ikke alle sokkene som har mønster helt ut da, men det en del av de som har det. Det jo veldig fint da, men det liksom, det henger seg litt fort opp. Kan du gjøre litt stramt. Og så blir det litt stramt over rista, og da får du ikke på det. Nei. Så, og der har du jo, der det heller ikke den størrelsesproblematikken, der det passform-inkluderingen som også problemet. Ja. Og så vi ser hele tiden den passform-greia som nå begynner å utvikle seg. Men det jo ikke lett å være designer heller da, du skal ta hensyn til. Du kan ikke passe til han. Nei. Du kan ikke det, så det ikke mulig å få til. Og her strikker jeg litt sokker. Dette her jo bare sånt enkelt greie. Dette her sånn som ligger I sekken min. Det en skal vi se, Lana Grossa det hva han heter? Lana Grossa, ja. 4 tråders.
Mm. Og dette her denim-typen. Dette her sånn sløvestrikk som jeg har i bil. Sløvestrikk? I en sånn liten smart pose, som en broderi, som var, jeg fikk, fant nedi bruktbutikken her i Lillesand. Og så har jeg satt en kjempefint brunt stykke bak. Brunt stykke med bomull bak. Jeg har to til, jeg. Ja. Nei, tre til har jeg. Jeg har mye. Ja, ta det du, så men tar jeg mine. Men nå driver jeg rydder. Jeg har, hjemme så har jeg to prosjekter liggende i kassa mi. Det det som igjen hjemme. Så strikker jeg en body. Den skal felles av til beina, og der stopper den. Ja, ja. Og tenk litt da. Da må jeg tenke litt. Mønster, det ferdig mønster. Ja, så du skal, trenger ikke tenke så mye. Nei. Og dette her en pute. Ja. Gammel pute. Mm. Og så den siste, og det en Just a Hat-lue. Den jeg bindt på den øverste delen. Her har jeg en ribpose. Ja, det sånn nøstepose. Nøstepose. Der her går det. Og så det blå kitsik. Og da blir den sånn. Ja, for hvis de der kommer, tvinner seg. Så hvis den kommer inn til den, så tvinner det. Ja, det vanskelig å ta vekk. Ja. Derfor så må du ha, det kommer inn i nøste. Ja. Derfor så det veldig greit å ha en sånn, fordi at da tråden uten. Så det kjempesmart. Her det ingenting vi ikke har tenkt på. Nei, det irritert meg over lang tid. Det der, altså. Ja, men du har strikket veldig mye med sånn type garn, da, så blir det... Jeg har gjort det. Skaffer litt derfor. Men det mange som gjør det, da. Ja. Det veldig populært. Så det var veldig ordentlig å gjøre det. Jeg har den posen ligger trinn for trinn på i strikkeposegruppa på Facebook. Mm. Som også åpen for alle. Den også åpen for alle. Ja. Og så strikker jeg på jakke til barnebarnet. Den har ligget og ventet, fordi at jeg fikk ikke mål av mora. Så nå har jeg fått målet. Så nå skal den strikkes videre. Det en jakke fra et gammelt sammesmønster. Som da i størrelse... Den stor, for det et gammelt mønster, så jeg strikker, altså hun 6 år, men jeg strikker i 6 år, fordi at den så stor i... Kan ikke strikke 8 år i bredde, så jeg strikker 6 år i bredde, 8 år i høyde. Ja. Og da kan vi bevege oss inn på den der passform-inkluderingen igjen. Ja. Fordi at da tilpasser jeg altså dette her til at det skal passe henne bedre. At hun er lengre enn 6 år, men hun 6 år i bredde. Mm. Så jeg har tenkt ut nå i forhold til hennes bredde og regnet meg fra strikkefastigheten. Da fant jeg ut at jeg må ha størrelse 6 år i bredde, og så må jeg ha størrelse 8 år i høyde. Så det, det er ofte sånn du kan gjøre det. Altså du kan tilpasse. Når jeg nå strikker altså den første fana, den til datteren min. Hun slank og høy, så da tilpasser jeg den til hun, men de andre som jeg har lagt opp til, tenker jeg skal være litt sånn familiekofter, for ofte så har jo kofter vært lite format til, altså veldig sånn unisex, ikke sånn veldig, hverken feminin eller maskulin, gjerne rette, og litt vide, og litt lange, hvis du skjønner. Og det jo litt smart, ja. Tenker jeg da, når jeg, sånn som disse her da, sånne avbildet her, når jeg nå, for folk lurer på hvor mange fanekofter har du på pinnene, og jeg har jo så mange kofter fra før også, så tenker jeg at dette her jo både brunt og grønt, veldig sånn greie farger. Og så strikker jeg da ærmene litt lengre enn det som egentlig vil være til meg, for jeg vil brette opp litt. Og så strikker jeg det, hvis jeg strikker sånn hvitt sånn til meg, så kan også, da kan egentlig alle ha det, hvis du skjønner. Ja, dere jo også, mange sånn, like alle sammen da. Ja, ikke helt, men i hvert fall, ja, sånn... Ganske. Ja, ja. Så jeg tenker at da kan vi på en måte være 4 eller 5 da. Mm. Egentlig hele familien kan bruke samme kofte. Noen vil ha veldig god plass, og noen vil ha... Ja. En annen ting at jeg har en som driver og trener så mye muskler. Jeg har egentlig to som driver og har med sånn der pumpejern. Og da må du tilpasse sånne der skulderpartier som bare... Og da tror jeg det lettere med isydd arm enn disse her rundfellingene. Men, det jo det som problemet mitt, ikke sant? Jeg har jo prøvd å strikke i hverdagsjakka 4 ganger, men altså jeg får den helt oppi her, og så det blir helt feil. Det blir feil proposisjoner oppi toppen. Ja, for det er mye som skal... Så jeg tenkte egentlig at jeg skulle ta og bare rett og slett strikke, finne, ta en av jakkene til Anne-Kjerstin, og strikke den stripete. Ja, ja. Mm-hmm. Og så bare øke der du skal øke. Mm. Mm-hmm. Ja. Så det tenkte jeg skulle gjøre. Jeg har en ting til det, Merete, for jeg fant noe, da lo jeg godt. Så jeg måtte jo bare ha noe sånt nå, så lagde jeg dem da til en maskemarkør. Eller det er vel en framgangsmarkør, eller en motivasjonsmarkør, som jeg kaller. Markører er liksom ikke en stor del av min verden, men motivasjonsmarkør må du jo ha. Den var herlig. Men det var...
Den här är ju sån som kan hänga till pynt. Ja, så detta här kan du visa det fram då. Detta här är Hans Garns framgångs motivationsmarkör. Det är en hane. Det är nästan för fint att vara markör då. Ja. Du verden, tusen tack. Lite stor, men det är fint för då ser du gott. Jag tänkte det att det var lite sån i förhåll till att du har briller, vet du. Ja, jag trenger ju briller. Och nu är det snart jul så då ska Janne börja och bruka julekula så igen. Ja. Det är framgångsmarkören min. Det är julekula. Jag må visa. Jag har ju vad du kallar det slövestrick. Slövestrick. Det har jag ja. Jag drog på jobb här en dag utan strikketøy. Krise. Särskilt siden det var en dag då jag skulle vänta lite på pianotimen till den minste man. Så då drog jag inom helig uhell är att kaffebränneri var öppet så jag drog inom där och köpte ekologisk sommarrull I de två färgerna här och så la jag upp till ett lövlig sjal. Och det är ju en blandning av merino och bomull så det blir ju väldigt mjukt så det blir inte sån där alltså för jag tänker att det kanske säkert är nydelig den där garnen där också. Ja, det är deilig och det är både lätt men också varmt och gott och ja, så nu håller jag på med den där den justerar värmen så bra. Ja, jag liker det garnet jättegott och det här är inte egentligen mina favoritfärger men det kan hända jag ger bort det så jag ska till Yvonne och köpa mig till en genser ja. En sån liten ja, det är jag tänkte att hvis jag inte har på mig den så har jag på mig dessa här little frog men I det garnet här. Så det är strikkelisa och det här är mitt lövlig sjal nummer kan du tippa? 7 13 Nej 14 14 Men då jag strikka utan striper på någon. Jag har strikka med bara med mindre garn så det bara blir som ett skärf. Jag har strikka utan löp på någon men brukt formen så det är inte alla men ja jag var lite många. Jag bytte på ett nytt teppe då med detta. Ja. Jag har bytt på ett Setesdalsteppe. Igen, ja. Ja. Nu är det sista barnbarnet mitt som ska teppe. Ja. Så det är så vitt I gang. Det ska vara grått och kongeblå. Ja. Mm-hmm. Ska det vara? Så jag är kommit dit. Jag häcklade upp första nöste. Här snackar vi sänge teppe på något sätt. En 50x210. Så det är lite igen. Ja, det är lite igen. Så det jag tänkte jag skulle vara färdig I mars för han blir han blir 5 år I mars och då ska han få nytt teppe. Ja. Så har jag färgat lite garn, vet du. Ja. Jag har färgat lite garn. Jag tänkte att när ni inte har julefarger så färgar vi lite julefarger. Så färga med den. Jag sitter ju så starkt mot dig så att jag jag sån Så den blev lite sån lilla, den blev lite mer advent än det jag trodde. Sånne, ja. Och den också blev lite mer advent. Ja. Mhm. En lite jul. Och så färgar jag lite såna färger. Såna med lite gröna och orange färger. Mm. Lite gøy at du prøver å få skikkelig oransje. Ja. Fordi at du har ikke fargen oransje. Nei, men jeg har knekt koden nå. Jeg kan det ikke. Ja, jeg har knekt koden nå. Så har jeg farget litt baby merino da. Ja, for hva var du farget der da? Dette sokkegarn. Dette her er 425 meter. Det altså sokkefine, ja. Mm. Adlibris. Ja. Og så har jeg farget baby merino. Der jeg farget en I litt turkis og blå. Det så morsomt å se baby merino I et sånt utgave, for jeg tenker at det det mulig på en måte. Og så det en rein blå en. Og så det en som den der, med litt turkis og litt... Jeg prøver å like grønt, begynner å like grønt. Så jeg har jo prøvd å putte noe turkis inn I garnfargingen min. Ja. Og det går bra. Her har vi også en sånn, den ble mer I jul. Ja. Den ble mer I jul. Så du ser den ganske mørk. Og så farget jeg en sånn. Og den ble jeg veldig fornøyd med. Kjempefin. Så den, det var litt morsomt. Det her brun, rein grønn og skvalett. Oh, ja. Det kun de tre fargene mm-hmm. som I den. Så og det ble litt sånn spettete, og det synes jeg var litt morsomt. For det har jeg har slitet litt med å få til det, men nå synes jeg egentlig det at jeg synes han blir veldig bra. Du skulle vært her I morgen, og jeg skal farge, det blir på handskaren da, på Ellen som farger med I vannet. Og så har jeg farget opp fire hesper til et prosjekt I lilla. Det lilla bunnfarge, og så det turkis og hot pink. Mm. Og kongeblå. Det smart å skrive på, for jeg har farget veldig mye, men jeg har jo ikke skrivet. Nå husker jo ikke jeg hva slags garn og jeg ikke sånn som deg som kan kjenne det heller. Jeg skriver på, jeg lager meg egne lapper. Ja, det lurt. Ja.
för då vet jag, men jag lagar dem enkla då. Det är ju inte något står inte mer än handfärg med 100 gram. Nej, men för det själv. 175 meter av 50 gram maskinvask 40 grader. Ja, för jag måste ju gjetta då efterpå vad det egentligen så det är väldigt ordentligt. Och så har jag lite hamskars lammull som jag ska pröva mig lite fram med lilla toner ja. Så har jag lite brun hamskars lammull som jag ska jag har köpt en bärsen som jag lurer mig ska pröva samman med den eller så blir det natur så jag vill pröva lite så. Så jag köpt mig lite böcker. Skulle inte du önska dig till jul? Nej, jag får en annan. Jag kunde inte önska mig till. Jag måste ha den där för den är helt vanvittig alltså. Ja, jag har den nummer 1. Åh, det här alltså, du ska få lov att se lite in. Det är helt vilt. Det är helt extremt. Så för det här är det bara mönstret. Här är det inte något särskilt uppskrift. Det är ju ja, det är diagram på något. Det är diagram. Det är historik med diagrammet. Så historik. Ja. Det är mycket. Det är enormt. Så detta här är en läsebok. Ja, den har jag också tänkt att jag ska skaffa mig. Jag har inte gjort det ändå, men jag syns han var så fin. Så den köpte jag julegave till mig själv. Ja, och så köpte jag den boken, nya boken till Lene Holme Samsø och Charlotte K, är det inte det? K A A E K. Ja. Ja. Detta här är en uppslagsbok på tekniker. Ja. Det är lägga upp. Alltså jag ja, jag kan mycket, men jag kan inte allt nej. För här är det flera uppläggsmotor jag inte kan. Uppslagsverk, men ja men så gøy. Så du, så här är flera ting jag inte kan. Ja. Jag kan mycket, men jag kan inte. Så här är det och jag kan faktiskt någonting som inte står här då. Ja, ja, det är lite morsomt. Ja. Men detta här är alltså det står ju att den är för att den är för nybörjare och vidarekommande och det är helt klart han är för alla. Mm. Det är en fantastisk bok alltså. Är det ett omslag runt den som du inte har nå eller den är så? Den är så. Är så akkurat. Ja. Mm. Ja, den är helt jag syns den är helt vanvittig alltså. Den är jättebra. Mm. Så det är ju strikkespråk till och med. Ja. Valg av størrelser, hvordan du velger, ta vare på strikkeplagget, glidelåser, knapper, knapphull, trådfesting, hvordan du strikker ender, kanter, vannrette kanter, loddrette kanter, knupper, hullmønster, tofarget patent. Det er helt utrolig, altså. Her er det hjørner, hvordan du trikser til det, picot. Her er det økninger, fellinger, kantmasker. Sånne italiensk opplegg. Det har vi gitt ut sånne før, men det er jo... Men denne her er dyp, altså. Ja. Mm. Veldig bra. Så hvis du skal ha en sånn oppslagsverk, så synes jeg dette her er den... Det er hittil den som jeg synes er best. Mm. Du har noen sånne engelske som heter bind off, og bind on og bind off, og du har increase, og det foregår på engelsk alt sammen. Mm. Men altså, det kan hende det at den der increase og decrease, at den går dypere enn den her, altså. Men her har du alltid en bok. Ja. Mm. Så dette her er det du trenger, trenger for norske oppskrifter, for å si det så. Mm. Mm. Og du kan bruke det veldig mye til engelsk oppskrift. Mm. Mm. Men som sagt, altså, det er ingen fasit. Ja, du må finne din egen arbeidsmetode, og du må gjøre den jobben som du gjør utifra det. Og da får du et resultat. Ja, og det er masse... Men det er jo så ofte at man lærer seg e-teknikk, og så bruker man den hele tiden. Ja, og det er jo sånn her, jeg driver rette på en hals nå. Jeg driver gjørferdig en genser nå, og jeg gjorde det sånn som det sto i mønstret, og det jeg rekner igjen. For det ble ikke fint. Ja. Så det strikker jeg etter min metode. Ja. Jeg har jo en del ting. Det er jo tullet å begynne på nye kofter, man har noe gammelt som ligger der, men den her kanalkofta, fra denne boka, som jeg viser om mange ganger, i et garn som jeg har farget selv. Skulle bli gammelrosa, den ble kanskje litt lys gammelrosa. Ja, men den er gammelrosa. Ja, gammelrosa. Mm. Den har jeg fått alt inn på samme pinne, og begynt å strikke mønster. Mm. Og så oppdaget jeg da at, for jeg hadde ikke skrivet ned hvilken størrelse jeg strikket, og det la den her i vår. Og så hadde jeg bare notert meg hvor mange masker jeg la på armen, så kikket jeg ned mønstret, så tenkte jeg, hva er det den størrelsen, men det hadde justert underveis. Så nå feller jeg litt for mye egentlig, men det gjør kanskje ikke noe. Nei, spørs på dine proposisjoner. Ja, det er det. Nå skal jeg ta det her over. Det er derfor den ligger litt nå. Ja, men da har, så har du ikke fått deg et nytt verktøy, Merete. Ja. Har du ikke fått deg noe nytt verktøy? Har du ikke fått deg sånne? Nei.
Har du ikke det? Nei. Nei, men da skal Merete få lov å prøve dette. Ja vel, jeg kan gjøre det etterpå, for det jeg skal gjøre å ta det her av den pinnen, og så ta den på, for jeg tror kanskje at det her kan, det ser ut at det kan være greit. Men jeg kan ikke justere antall masker jeg feller nå, for at dette her skal passe inn i mønstret. Ja, da må du felle det du skal felle. Jeg må felle det jeg skal felle. Altså dette her, det her er, ikke for å ta over, men jeg skal, Merete skal prøve denne her, bare en sånn tips til dere. Altså det var noen flere som har sagt at ja, det ligger så mange nedi, så det kan vi dele litt opps, folkens. Det er forskjellige tjukkelser. Åja. Bare så ikke dere går litt på dunder. Jeg vet, ja, det er i stedet for å sette inn pinner, men jeg har jo pinner så det holder jeg da. Ja, men dette her er jo superenkelt. Ja, ja. Men det jeg skulle si var at det her er telespinn. Symregarnet fra telespinn. Da har jeg kjøpt ufarga, og så farga, og så er det disse andre to fargene da, det er fabrikkfarga. Og den her tror jeg blir kjempefin, og jeg bare, det er jo så lite som står igjen, det er helt lattelig egentlig. Det er mohair med litt lammeolje, og det skal bli helt nydelig. Så den her gleder jeg meg til å få ferdig, og det er bare at jeg må liksom, du begynner bare du, ja. Ja, trer du, og du gjør sånn ja. Men vi prøver, jeg skal prøve den etterpå. Men du, det noe mer jeg må si. Ja, så jeg har jo rekt opp den ene adventskofta fra i fjor. Fordi at jeg ikke likte så godt mønstret. Og det var, jeg trodde jeg hadde gjort feil, og så ikke. Og så, nei, og så hørte jeg at det var mange som strevet med strikkefastheten i høyden og så videre. Men jeg fant ut at jeg orket bare ikke. Så jeg ombestemte meg og tok det av. Og en annen ting som jeg har rekt opp, som jeg gjorde i går. Jeg fikk 13-14-åringen. Det hjelper meg. Det var, jeg hadde begynt på et harlekinsjal av Gro Tveitstøl. Jeg har jo strikket to av de allerede, men etter å ha sett en veldig fin som hun strikk innom, Marit har, så skal jeg bruke hennes type garn i stedet. Så jeg vil nemlig bruke dette her, det flotte garnet fra Ystabø. Det er i Hardanger. Jeg kjøpte på Bergen Strikkfestival. Morgendis, Ystabø Gull. Det er noe av de fineste fargene jeg har sett i mitt liv. Og jeg tenker at det er dumt å ha det i et sjal som jeg så at et sjal kan bli veldig digert. Litt upraktisk. Så jeg skal strikke det i et annet garn. Og så skal jeg ta dette her sammen med det håndfarget garnet som jeg farget på Værbit-kurset. Jeg tenker i en fanakofte med mange forskjellige. Jeg skal ha en sånn solid farge. En eller annen slags, kanskje burgunder. Og så skal jeg ha sånne farger i striper. Og det tror jeg blir fint, og da får jeg brukt dette garnet til noe som ikke bare blir et sjal som blir for stort. Og her hadde jeg lagt opp en lue som jeg angret meg, så her skal jeg ta vekk. Så det her er da ask, og det her er, jeg tror det er samme strikkfasthet. Det satser jeg på. Men se der ja, den der blir jo stor nok. Da setter jeg den på ene der. Bevis det litt tydeligere. Jeg setter den. Jeg bruker den her, og Merete bruker også den. Det er sånne klemmer. Men bare pass på at det er de med bua nede. Og så har jeg tredd i den der snora, som nå begynner å bli veldig populær. Og så har jeg tredd i den, og nå kan du bare øke sånn. Ja, men det der, jeg ser jo det. Jeg trenger ikke å ta på meg en gang. Nei, det her ser du at det blir god nok. Ja, for jeg har, den her skulle være hvit. Og det skal klippes opp, skal være jakken. Da er det bare å dra den tilbake. Ja. Men du må ikke dra voldsomt hardt. Nei, jeg skjønner jo det. Du må være litt forsiktig. Men nå tok jeg litt for tjukk snor. Så jeg kunne tatt en tynnere snor. Ja. Nå er det bare å dra det tilbake igjen. Ja. Og så er det ferdig. Du slipper å gjøre noe mer med det. Jeg synes det er gøy å av og til strikke med litt sånn annet garn da, sånn at det her er jo telespinn sitt symregarn, og dette her er morgendis, har jeg heller ikke, jeg strikket ei lue av det før, som jeg begynte å bruke nå når det er vinter. Det er gøy å strikke med noen andre leverandører enn bare sånn som Hyresvåg og Rauma og Sandnes og de, så jeg synes det er veldig spennende da. Så, og jeg synes jeg var litt flink da jeg faktisk klarte å rekke opp det sjalet, for jeg fant ut at jeg ville bruke garnet til noe annet. Hva som har skjedd nå, den skal hit, ja. Og så når det gjelder disse her, ja, så har jeg i den Kari Hestnes og Tove Febanks samstrikken vår, så holder jeg fremdeles på med første ærn. Går litt sent, men jeg tror det er fordi det er mange vrangmasker. Det er ikke så lystbetont, men det trenger jo heller ikke å gå så fort. Så jeg blir ikke ferdig med det her før vår samstrikk er over til nyttår, men det gjør jo ikke noe. Jeg føler at jeg liksom har kommet litt sånn dårlig ut, og Tove Febang har jeg heller ikke strikket så mye av, men det kommer jeg til å fortsette med, og etter å ha sett foredraget vi hadde, så hadde jeg noe enda mer lyst til å ta. Det var så mye fint, vet du. Ja, da, men jeg må bare ha litt mer tid.
Men jeg tenkte at jeg skulle vise, for jeg har jo vært med på samstrikk, sånn koftesamstrikk. Og det skal jeg ikke være med på. Ja, indigo i grønn. Ja. Men jeg tenkte jeg kunne, du som sa du trengte å jobbe litt med like grønn. Ja. Hvis jeg tar opp den her. Åh, den er så fint! Jeg vet at du syns det. Åh, den er så fint! Men jeg tenkte, jeg har jo vært med på, tenk at jeg har strikket en kofte fra 1. desember, og så vært ferdig på lille julaften, tror jeg, 3 år på rad. Mm-hmm. Nei, det første året måtte jeg ta den fram igjen. Det her er altså vanjestrikk. Første gangen jeg var med, da satt jeg i Skien nå, noen dager i desember, og så det her minner meg om å sitte hos mamma og pappa. Jeg er jo aldri i Skien liksom på vinteren på den tiden der, før jul. Så det var så koselig. En av dere har ikke noen julestemning i den blåfargen her, kanskje. Måtte ha vært en blånisse. Men det her er askarne. Første gangen tror jeg stikk... Nei, det samme av det. Men i hvert fall, dette her var første året. Hemme opp til jul. Nei. Klassikeren er dette her. Kjempefint. Det her er jo da Vanja strikk. Hun har ikke sånn mysteriestrikk i år. Andre året var det den. Råflaks med fargene. Ja, det er, så den er så fin, den der jakka der, ass. Den grønnfargen hadde jeg ikke valgt hvis det ikke var for at når jeg sto i butikken så fant jeg ikke helt det jeg hadde tenkt. Hva heter den? Jeg har nummeret på den, men jeg husker ikke hva den heter. Men den er, sånn, er innmari fint. Ja. Og så brukte jeg de samme fargene år etterpå, altså i fjor da, og strikket den her. Bare at jeg hadde helt annet, liksom. Det ble et helt annet uttrykk også da. Mer feminint, den her har mannen min fått. Ja, den er kjempefin, altså. Ja, så det, sånn adventstrikk er veldig koselig, men å strikke en hel kofte for jul er jo... Voldsomt, ja. Skal du være med på noen mysteriestrikker i år, du da? Se, nå må jeg fram med notaten min. Nå skal jeg jo ha... Det er jo ikke mysteriestrikk dette da. Dette her, det er jo den jeg har lagd, og der har jeg strikket våttene. Så de kommer jeg ikke til å strikke. Jeg tror kanskje jeg skal strikke et par til, mens vi har våtten, mens vi har systemet i gang. Så kan det hende jeg strikke et par våtter. Ja. Nei, altså, jeg sa først, nei, i år skal jeg bare strikke det jeg vil selv. Ikke melde meg på noen ting. Men så dukket det opp den her indigo i grønn. Og den ideen synes jeg er helt genial. Mm-hmm. Så jeg tenker at jeg skal i hvert fall nok legge opp, tenker jeg. Så får jeg se hvor god tid jeg får. Men jeg vil ikke presse meg selv. Ja, for dette er jo litt på linja med det Anne Kjerstin hadde i sommer. Anne Kjerstin Hegdal. Hun hadde med sommertoppen sin. Ja. For den strikker du også etter din passform. Ja. Ja. Og Anne Kjerstin har vel også en mysteriestrikk? Hun har... Nei. Jo da, hun har mysteriestrikk. Jeg har jo til og med meldt meg på. Ja, jeg men jeg kommer ikke til å strikke den sammen med mysteriestrikken. Jeg holder på med den sommerfuglkofta. Den har kommet veldig kort på, men det får bli sånn vinterprosjekt. For nå vil jeg ha litt mer sånn... Jeg skal ikke strikke nå, jeg skal strikke senere. Ja. Og så, fordi jeg vil ikke ha så mange farger som det er der, så jeg vil se litt hvordan den ser ut. Ja, vi ser den først. Ja. Ja. Og så har jo Norsk Strikkforbund mysteriestrikk. Den begynner på søndag. Ja. Jeg sendte det til lederen i går, så hun fikk det i går. Ja. Så det kommer første del på søndag, og så kommer det andre del på onsdag, og siste del på den helgen etter. Så det blir en kort, det er ikke så store biten, men det er en kort samstrikk. Ja. Den strikkes i litt tjukt garn. Det er garn som er 100 meter på 10 gram. 100 meter på 50 gram. Kanskje, det blir mange små, da blir det litt arbeid likevel. Men indigo i grønn tenker jeg at der skal jeg i hvert fall følge nøye med, og mest sannsynlig legge opp. Gro Tveitstøl har sjal. Jeg har jo strikket nesten alle hennes sjal, og der har jeg lyst til å være med. Hun sa det var ikke så mye. Jeg husker ikke akkurat når den begynner, men alt, jeg har ikke sittet og notert ned alt det, men det... Den skal jeg være med på, og så kom det en sånn beanie, altså lue, fra Sofia Comborn, den vil jeg også være med på. Den synes jeg var litt morsomt. Lue, tenkte jeg, det skal jeg klare. Og så har jeg laget putemysterie i år også, og den foregår i putegruppa. Ja, det er så. Og jeg vet Pinneuri har, og det er Kristi Viola har, og det er mange som har. Made by Mona, er ikke det også en lue? Jo, det er på Instagram med lue. Men så var det Arne og Carlos som skulle ha en julekule hver dag, og jeg vet ikke om jeg skal strikke en julekule hver dag, men jeg har i hvert fall begynt da. Og tjuvstartet litt, og så vet jeg at ting jeg trenger i podcasten, driver med noen julekuler frem til et stykke ut i desember. Kanskje jeg slenger meg med noen der også. Så det blir min mysterie eller adventstrikk i år. Men jeg tenkte jeg skulle tipse om noen nye podcaster. Eller kalt som en nytt heller kanskje, men jeg har oppdaget det nå. Vi ønsker velkommen masse nye podcaster, ikke sant? Ja. Flere jo bedre. Ja. Jeg har ikke tid til å se på alle, alt og alle. Men det er en som kaller seg for Buktafæra podcast, som heter Annie Halvorsen, som har lagt ut 6 episoder. Kjempeflink. Det er et sted i Nord-Norge. Jeg burde ha sjekket ut hvor det var. Jeg tror faktisk jeg satt og lyttet litt, men at jeg ikke fikk det med meg ut fra det jeg hørte da, så jeg har ikke fått sjekket det etterpå. Men veldig dyktig dame. Og så har vi... Tror jeg skal gå og slå den fisken. Ja, det er bra. Borgøystrikk, som er Siv Jane Hettevik, som sendte inn en liten hilsen
til vår vlogmess I fjor. Hun har laget podcast, hun har vel en sånn pilotepisode og en annen episode, og hun må bare fortsette, for at hun snakket jo så lett og ledig og, og flink og strikker mye og litt nord for Stavanger. Jeg synes det fint at det sprer seg utover landet. Nå har vi jo snart dekt hele landet. Ja, ja, ja. Og så har du en som har fått veldig mange abonnenter, snakker på engelsk. Hun heter Inga Vie Scheie, og har en som heter Knitting Tradition. Hun en eller annen plass på Vestlandet, jeg vet ikke, aner ikke hvor hun kommer fra, for jeg bare hørt å snakke engelsk, og så skrive norsk, så, men, men engelskspråklig da. Så jeg skal da legge lenker til de. Og så har jeg bare, jeg tenkte jeg måtte ha med litt sånn I forhold til, nå det jo snart jul, vet du hva jeg har som den ultimate julegave? Mm. Sånne bøker fra, ja det mange stemmer kan bestille fra, jeg bestilte fra Fotoknudsen. Men sånne bøker fantastisk julegave. Hvis man skal gjøre det nå, så må man gjøre det fort, fordi det skal komme fram. Mm. Jeg ser på den ene, så har til og med kommet noen strikkedamer med på baksiden. Det var den programmet var selv som foreslo disse, så bare så dere vet det, Margrethe, Yvonne og Brit. Jeg ble borte her. Du borte? Ja. Dere var på boka fra I fjor. Mm. Og så jeg og Kristianne på forsiden på den. Da. Men også to ting til som jeg vil si som har med noen bøker å gjøre. Denne episoden blir litt lang, ja. Ja, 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 det får gå. Når det blir advent, så liker jeg å lese en bok som heter Julemysteriet av Jostein Gaarder. Den snakket jeg om I fjor også. Den egentlig en barnebok, men den skrevet på en sånn koselig måte. Så I juletid så kan man være litt barnslig, og da det ett kapittel til hver dag. Akkurat den utgaven her en sånn praktutgave, så det som en sånn kalender liksom, åpner. Jostein Gaarder skriver jo alltid sånne historier inni historien, og inni der igjen også en historie, så det liksom som luke da, så du kan åpne her. Masse fine illustrasjoner, sånn. Jostein Gaarder en av mine favorittforfattere, jeg har vært så heldig å ha besøk av han også, og han et sånt fyrverkeri av ideer og historier, han fantastisk. Og det handler både om en jente inni en bok, I en kalender, og en gutt som finner en kalender, og det handler om å reise tilbake til Jesu barn, og det handler om moderne verden. Og så en ting til, noe som jeg begynte med for 20 år siden, tror jeg, det var å skrive «Julen 2000 kjøpte jeg denne boka her». Og det flere varianter av det, hvis man har sett sånne. Mm. Og det veldig koselig. Det rett og slett, den heter bare «Julens minnebok», og da skriver du inn for hver eneste dag I desember hva du gjør, hvem som var gjester I jula. Jeg limte inn bilder I starten, det slutt på det nå da. Men jeg har skrivet denne boka nå siden 2000, Og I år 2000 hadde jeg jo en nyfødt unge. Nei, jeg ikke nyfødt, han var født I januar, så han var jo ett år da. Men jeg har på en måte hele livet hans I jula liksom inne her. Det litt gøy da. Så det sånn som man, hvis man orker og sånn, så å gjøre det. Så nå den snart skrivet ut, så nå har jeg kjøpt noe nye. Men det sånn som man må huske å ta frem I tide. Problemet mitt at jeg husker ikke å ta frem sånt, vet du. Nei, jo, den her husker jeg. Nei, men nå vi snart ferdig, tror jeg. Har du så har jeg den her. Ja. Den synes jeg var veldig fin, ja. Så den kjøpte jeg. Den kjøpte. Det familiens strikk, og det altså, det tjukke gensere, og det masse fint inne, altså. Ja. Mye fint, så jeg, det ikke alle jeg synes helt fine. Det som jeg synes var... Det burde jo egentlig være litt forskjellig da, I en sånn blad. Det som jeg synes veldig ordentlig, jo den buksa som inne I her, for det jo sjelden at det mønster av bukser. Ja. Og det en buksa, altså. Og den strikket I ministerk, men der kan du jo bare velge et annet. Det rundpinne 2,5 og 3. 27 maske glattstrikk. Og det ser jo så fin ut, den buksa. Alpaka og sånn. Jeg har et par prosjekter som jeg må... Mm. Som jeg har ferdig. Jeg synes jeg hadde veldig lite ferdig, men jeg må... Gud, det ble jo enda lengre episode da. Jeg må smette inn noe. Mm. Hvis du skal få slippe å ha det her nå. Og så det litt morsomt da. Jeg gliser jo litt da. Jeg synes jo det at det... Altså, Skappel åpnet vel opp den verdenen der. Så nå det, nå var det vel den der jakka, hva het nå den da, den der I flere farger. Og nå det altså kommet en barneversjon av den, som heter Sissis jakke. Altså, det jo bare å endre litt på, stripene, så har du en ny jakke, liksom. Jeg synes jo at det begynner å overgå seg selv litt I annen måte. Ja, men går det an å koke men, sånn på en spiker, kanskje? Men den lua her strikket sin øve, vinterløv heter det, ja. Og den synes jeg var innmari. Var det Kari Hesnes? Skal vi se? Det vel Kari Hesnes, ja. Ja. Mm. Så hvis du vil være med på samstrikken, ja, samstrikken ja. Så kan du strikke den lua I den ja. Der. Mm.
Ja, vet du, hun dukker opp. Jeg hadde også, jeg har et svensk blad som heter Stickat og sånt, og det... Er du genser, du kaller lesnes? Ja. Mm-hmm. Så her kan du også faktisk bruke denne her til samstrikken, og det rekker du fint å gjøre. Ja, ja, ja. Jeg lurer. Så. Nei, det mye forskjellig, og det er... Det var mye fint i denne her, altså litt tjukke gensere. Ja. Og dette her er jo nå... Dette er jo i ferd med å komme ganske mye av nå, den med glidelåser i halsen. Den kommer jo nå. Vet du hva, jeg glemte i sted når vi snakket om fana. Jeg har for mye rundt meg, vet du. Glemte du nå? Jeg glemte jo... Jeg har jo strikket fanakofte før. Kan jeg bare vise de som har sånn? Ja, ja, ja. Herlighet. Og så orker å holde ut. Nei, vi må ha pause denne gangen. Vi må ha litt pause. Og det er jo en sånn kjempejakke. Dette her, nei, det en genser. Det her er strikket på 90-tallet. Da var det sånn, sånn passform. Ja. Det her er... Det er Per Gyntkorn fra Sandnes. Mm. I noen litt sånne gyselige farger sammen. Og så ser jeg at noen steder har jeg, ser du på fargedominansen her, at noen steder så har den lilla lusa vært innerst på fingeren, andre steder ytterst. Jeg kan se hvor det er. Ja, ja, men sånn skal man vel kanskje ikke alltid si heller da. Men dette her var, jeg hadde vel et utgangspunkt, og så dikta jeg litt, for jeg strikket frem tilbake her sikkert, nei, jeg vet ikke hva jeg gjorde. Perlestikk øverst. Mm. Men den er jo litt artig da. Helt andre farger, og så ikke den stjerna på... Midten her? Nei. Nei, det er jo det som er, ja. Det er det som er fint med fana, at det er så voldsomt store også, variasjoner. I Per Gynt, faktisk, og Østlandsgarn, så strikket jeg for bare ett eller to år siden. Ja. Og den er alt for vid, egentlig, men den er strikket i et gammelt mønster som var sånn. Mm. Og jeg bare strikket det sånn. Veldig lav kontrast, men jeg tror det vises likevel. For det er også litt fint, nemlig. Men det er sånn på grensa til at det ikke er nødvendig å ha noe mønster på en måte. Men i sånn maiskul, og så veldig bleik rosa. Det, uten knapper, tror jeg. Jeg har ikke fått knapper det. Men jeg har brukt den en del, da. Det er sånn utenpå jakke. Jeg kan ha mye under det da. For det er jo det sånne kofte blir. Det blir som en utenpå jakke. Ja. I stedet for de her alvarsjakkene i sånne grelle farger. Ja. Ja, da er vi ferdige. Ja, det må vi. Nå må vi være ferdige. Ja. Yes, nei, men da sier vi, vi takk for oss snart. Ja, vi skal lage en video om hvordan du strikker med flere mønsterstrikk uten tips. Å få for stramme... Ja. Tips på hvordan du kan gjøre hvis du sliter med å ha for korte tråder på baksiden. Skal vi lage en liten snitt. Og også i hele tatt hvordan du holder garn og sånn litt sånn generelt. På, sånn, Og det er mange måter å gjøre det på. Og som sagt, det er ingen fasit. Det er den, altså, jeg pleier alltid å si når jeg holder kurs at du må finne din egen arbeidsmetode. Og det er din arbeidsmetode som er din fasit. Ingen andres. Enda en ting jeg skulle vise egentlig, jeg vet, vi har også en samstrikk på Aggregate Shawl av Jimmy Knits, og det er ut året det også, for jeg utsatte denne litt. Et sånt shawl det året vil du rekke å strikke til noen til jul. Det er ikke dypt, men veldig langt. Mm. Og det er da Jimmy Knits, det står i det heftet, eller det er også som løst mønster, på både norsk og engelsk, på Ravelry. Og hvis man vinner, så får man fra strikk innom i Kragerø, denne her med Fino, veldig deilig garn, Monos de Uruguay. Og et mønster på et sjal. Synd vi ikke får lov å vinne. Vinne, ja. Ja, det kan du si. Jeg kommer til å strikke i det Fino, i det Gro Tveitstølen mysteriet sjalet til jul, ja nå. Ja, ja. Yes, skal vi si ha det da? Ja, vi prøver på det. Med hanskarsrosa. Ja, det er bra. Ha det bra! Ha det!